Kjære alle psykologiinteresserte, det er en stor glede for meg å ønske alle dere som har funnet veien hit til Psykologilunsj, hjertelig velkommen. Mitt navn er Kjetil Sunde. Jeg er instituttleder, som det heter på universitetet, ved Psykologisk institutt, og jeg skal lede programmet de neste tre timene. En spesiell hilsen går til alle dere videregående elever som har valgt å komme. Det er dere som skal forme morgendagens fag og morgendagens samfunn. Psykologi er studiet om hvordan mennesket fungerer som individ og som samfunnsdeltaker, om hvordan tanker, følelser og handlinger formes i den enkelte, og om hvordan individer påvirker og selv påvirkes av andre menneskers tanker, følelser og handlinger. Som mennesker er vi både kropp og sjel, og sosiale vesener. Derfor deltar vi med Psykologilunsj i bursdagsselskapet til det samfunnsvitenskapelige fakultetet, og derfor har vi satt sammen et mangfold av emner som omfatter både tanker, følelser og handlinger i et samfunnsperspektiv. Universitetet er organisert i fakulteter, hvorav de eldste går tilbake til starten for drøyt 200 år siden. Det samfunnsvitenskapelige fakultetet ble opprettet for 50 år siden. I 1963, da økonomi og statsvitenskap ble hentet fra JUS, og psykologi, sosiologi og sosialantropologi fra det historisk-filosofiske fakultetet. Vi feirer altså fakultetets 50-årsdag i dag, og vi begynner å bli voksne. Faget psykologi har eksistert som selvstendig disiplin ved universitetet i over 100 år, og startet som et akademisk studium da Stortinget i 1909 bevilget penger til å kjøpe inn instrumenter for å måle sansopplevelser, samt bestemte at en stilling i filosofi ble omgjort til en stilling i psykologi. Den første doktorgraden i psykologi ble avlevert og godkjent i 2013, slik at vi i år feirer 100-årsjubileum som forskningsinstitutt, og den første professorstillingen ble opprettet i 1928. Universitetet var på den tiden inne i en fase hvor forskning og produksjon av ny kunnskap sto i fokus. Fra 1950-tallet ble det i økende grad også satset profesjonsutdanning og etablering av et embedsstudium i psykologi med rett til en lovbeskyttet titel som psykolog. Den ble vedtatt på 70-tallet. I dag har vi flere utdanningstilbud innen psykologifaget, både på bachelor, på masternivå, som frittstående årsenhet, et doktorprogram, i tillegg til profesjonsutdanningen. Psykologi dekker så mange forskjellige emner at man kan spørre seg om vi ikke burde vært et eget fakultet. Ved Universitetet i Bergen er så tilfelle. Ved andre universiteter er psykologi samorganisert med medisin. Vi er tilfreds med Oslo-modellen. Den gir oss spillerom for egne aktiviteter, og den gir oss en identitet som fastholder at studiet av hjernen og undersøkelsen av mentale lidelser, for å nevne noe, best kan forstås i et samfunnsperspektiv, hvor mennesker er avhengige av andre mennesker for et godt liv. 8 av våre kolleger har tatt utfordringen jeg har gitt dem, og skal på 15 minutter hver fortelle en psykologihistorie. Dere skal møte ansatte som gjenspeiler mangfoldet i psykologien, både tematisk, men også i karriere, alder og kjønn. Psykologistudiet er et åpent fag, tematisk, under stadig utvikling, og arbeidsmarkedet for psykologiutdannede er en dynamisk mottaker av stadig nye yrkesroller. Når dere skal velge hva dere vil studere, følg derfor lystprinsippet og hva dere er interessert i, ikke i en fastlåst karriereplan. Psykologi gir muligheter til jobber i det psykiske helsevern, i de kommunale tjenester, som konsulent, innen kreative yrker, forskning og undervisning. Læresetningen om at en jobb ikke er noe man får, men noe man selv skaper og tar, gjelder i høyeste grad for dere som vil velge å studere psykologi. Velkommen til faget. Hver foreleser har fått 15 minutter til å fortelle sin historie. Holder de tiden, så har vi 5 minutter til et par korte spørsmål. Hvis ikke, så går vi videre til neste foreleser. Dere kan finne e-postadresser og hjemmesidene til alle foreleserne i programmet, og dere kan helt sikkert kontakte dem med de spørsmålene dere måtte komme på i etterkant, eller ikke tørre spørre om i en slik forsamling som dette.
Først ute i dag er professor Arne Holte. Han er spesialist i klinisk psykologi, har i mange år arbeidet som professor i Oslo og i Tromsø, og har formet undervisningen i klinisk psykologi begge steder. I dag er han divisjonsdirektør i Folkehelseinstituttet, samtidig som han har en bistilling ved sin gamle arbeidsplass i Oslo. Han er ekspert på helsepsykologi. Han har forsket på det meste innen psykisk helse, og han har velbegrunnede meninger om viktige saker som gjelder mentale lidelse og helse. For oss så vil han foredra om hvordan vi bygger opp psykisk helse, og hvordan vi forebygger psykiske lidelser. Vær så god, Arne. Takk for det. Siden sist har jeg også da blitt assisterende direktør i Folkehelseinstituttet. Helt greit. Takk for introduksjon og gratulerer med dagen, SV Fakultet. Jeg er ikke en psykolog som dere tror psykologer er. Jeg driver ikke behandling. Jeg ser ikke enkeltpersoner lenger. Jeg gjorde det før, men jeg gjør det ikke nå. Jeg arbeider med å fremme psykisk helse i befolkningen. Hva mener vi da med psykisk helse? Jo, vi mener en tilstand av velvære og trivsel, der vi kan realisere våre egne evner og muligheter, der vi kan mestre normale livsutfordringer, arbeide produktivt og fruktbart, og bidra til samfunnet rundt oss. Det er Verdens helseorganisasjons definisjon av psykisk helse. Jeg er helsepsykolog. Det betyr at jeg arbeider særlig med å finne ut hvordan vi kan styrke livskvalitet og helse, psykisk helse spesielt i mitt område, og hvordan vi kan forebygge sykdom. Helsepsykologien er et svært område. Det er kanskje det raskest voksende området innen psykologi i dag. Jeg arbeider med den delen av helsepsykologien som heter folkehelse. Det vil si at mine klienter, det er hele befolkningen. Jeg arbeider etter hvert mer og mer også med global folkehelse. Det betyr at jeg arbeider i Malawi, jeg arbeider i Slovenia, jeg arbeider i Estland, og jeg arbeider med Norge. Og det er disse befolkningene som er mine klienter. De som er mine oppdragsgivere, det er gjerne offentlige institusjoner, det er politikere, det er forvaltning, det er bedrifter, og det er utdannelsesinstitusjoner. Det er de jeg leverer kunnskap til, det er de jeg gir råd til. Og da er det slik at når man arbeider med forebygging, så er det nesten helt umulig å ikke arbeide med politikk. Alt jeg gjør når jeg gir råd til myndighetene våre, er politikk. Derfor vil de ikke alltid høre på meg. Hvis jeg sier at skal vi redusere alkoholforbruket i Norge, og alkoholmisbruk og alkoholskader i Norge, ja, så må vi ha en restriktiv alkoholpolitikk. Det er det ikke alle politikere som liker å høre på. Men jeg må begrunne det faglig hvis jeg mener det er riktig. Det er min jobb i folkehelse, og det samme på psykisk helse. Psykiske lidelser, dere, det er landets største helseutfordring. Det har aldri finansministeren uttalt. Det har enda ikke helseministeren uttalt, men de kommer til å gjøre det en dag. Det kan dere være helt sikre på. Fordi annenhver en av oss vil få en diagnostiserbar psykisk lidelse en eller annen gang i løpet av livet. I løpet av et år vil en tredjedel av befolkningen ha hatt en diagnostiserbar psykisk lidelse. De fleste lettere angsttilstander eller depresjoner eller alkoholmisbruk. Ett av åtte barn i Norge har en mor eller en far med en alvorlig psykisk lidelse, det vil si en psykose, en bipolar lidelse, en alvorlig spiseforstyrrelse eller alkoholavhengighet. Hvert åttende barn i Norge lever med dette. Gjorde det nå siste år. Psykiske lidelser står for mer enn en fjerdedel av sykdomsbyrden i hele Europa. Det er 50% mer enn alle kreftsykdommer. Det er 50% mer enn alle hjerte-karlidelser. Psykiske lidelser er dyrere for landet enn noen annen sykdomsgruppe. Grovt anslått så koster det oss 60-70 milliarder kroner i året. Det er tre ganger driften av det norske forsvaret. Psykiske lidelser står for 40% av sykefraværet.
kostnadene. Står for 40% av uføretrygdkostnadene. Det er ingen lidelser som er så dyre i Norge som psykiske lidelser i uføretrygdkostnader. For hver person som blir uføretrygdet i Norge på grunn av en psykisk lidelse, så taper Norge 21 arbeidsår. Dette er formidable kostnader. Og de øker hvert eneste år, fordi det stadig angår flere yngre voksne som blir uføretrygdet på grunn av psykiske lidelser. Ikke bare det, hva få vet, det er at de vanlige psykiske lidelsene også selv disponerer for sykelighet og død av vanlige kroniske sykdommer som hjerte-karlidelser, kreftsykdommer og diabetes. Grunnen til at det koster så mye, eller det som koster aller mest av de psykiske lidelsene, det er ikke de alvorligste lidelsene som alle tror. Det er ikke psykosene. Det er ikke anoreksiene. Det er faktisk de helt vanlige psykiske lidelsene. De som kommer til å ramme mange av dere og meg en eller annen gang i løpet av livet. Depresjonene, angstlidelsene og også søvnforstyrrelsene og alkoholmisbruket. Tilsammen står angst og depresjon for ca. halvparten av kostnadene for psykiske lidelser i landet. Vet dere det, at har man hatt en depresjon, så er sjansene for å dø tidligere enn forventet levealder helt den samme som ved sigarettrøyking. Vi gjør masse for å gjøre noe med sigarettrøyking. Vi gjør ingenting for å forebygge depresjon. Ja, det er faktisk sånn at en depresjon vil ramme 7-8% av befolkningen hvert eneste år. Og disse lidelsene blir så dyre, også fordi de debuterer så tidlig. Cirka halvparten av de som får en vanlig psykisk lidelse vil få symptomer og utvikle dette allerede før 14-årsalder. 3/4 vil ha hatt begynnende utvikling av dette allerede når det er ved 20-årsalder. Og dette hemmer jo inntreden i arbeidslivet, fordi man faller ut av videregående skole, og det reduserer livskvalitet. De gir hyppige tilbakefall. Det er også en av grunnene til at det blir så dyrt. Har man først hatt en depresjon, så er sjansen 50% for å få en til. Har man hatt 2 episoder med depresjon, så er sjansen 75% for å få enda en episode. Og har man hatt flere, så er sjansen nesten sikker på at man vil få enda flere. Dette gir langvarig sykefravær og hyppig uføretrygding. Samtidig er det sånn at hvis vi ser på kostnadene med disse vanlige lidelsene, så er det altså sånn at det er bare en liten del, en femtedel av de kostnadene som går til behandling. Mesteparten av kostnadene er det vi kaller indirekte kostnader, som er de kostnadene vi har ved å ikke gjøre noe ved det. Tapt arbeidsfortjeneste, sykefravær, syketrygd, uføretrygd og så videre, står altså for 4/5 av kostnadene til disse psykiske lidelsene. Det vil si at det er kjempebillig å gjøre noe med det i forhold til konsekvensene av ikke å gjøre noe med det. Og vi kan faktisk gjøre noe med det. Ved relativt enkle forebyggende tiltak så kan vi redusere antall nye depresjoner med ca. 1/3, viser forskning som er kommet ut nå de siste årene. Og det er totalt umulig å tenke seg at vi skal behandle oss ut av dette uføret. Selvfølgelig må de som har blitt syke eller fått en utviklet angst- eller depresjonstilstand få hjelp i form av behandling. Men vi kan ikke stå i veikryss og ta imot nye og nye og nye. Vi må faktisk gjøre noe med forebygging. Og forebygging er en suksesshistorie i Norge. Det er sånn at spedbarnsdødeligheten har rast ned. Det er nesten ikke spedbarnsdødelighet igjen i Norge. Det er sånn at levealderen har økt. Dere som sitter her, de fleste av dere kan forvente å bli 90-100 år gamle. Det er sånn at dødsfall av hjerteinfarkt har gått ned. Dødsfall av hjerneslag har gått ned. Det er sånn at vi har snart ikke dødsfall i trafikken lenger. Det er 160 dødsfall per år i trafikken. Vi har 660 selvmord i landet per år. Det er også slik at til og med tobakksrøyking har gått ned. Det er en kjempesuksess. Og det er til og med sånn at tennene til ungene våre blir bare friskere og friskere og friskere. Hvis dere ser på disse kurvene her, så er det sånn at den øverste kurven, det er andelen femårige som ikke har karius og baktus i det hele tatt. Det går bare oppover og oppover. Flere og flere får friskere og friskere tenner. Mens hvis vi ser på psykiske lidelser, så er det altså ingen endring i befolkningen. Ikke i Norge, ikke i Europa, ikke i USA, ikke i resten av verden.
og vi har altså heller aldri iverksatt noe systematisk befolkningsrettet forebyggende tiltak for å gjøre noe med det. Hva er så forebygging? Noen tror at forebygging er å starte opp behandling tidlig når folk begynner å bli syke. Jo, jo, det er kanskje en form for forebygging. Men egentlig mener vi med forebygging at det er tiltak som settes inn før folk blir syke. Og det andre kriteriet er at det reduserer antall nye tilfeller av sykdom. Først da snakker vi om forebygging. Jeg skal hoppe over den. Ups. Hvis vi skal forebygge, så må vi ha en strategi for å gjøre det. Og nå skal jeg gi dere 10 punkter på hvordan vi faktisk kan gjøre det. Og jeg bygger ut fra den erfaring vi fortrinnsvis har med suksessen innen somatisk medisin. For det første så må vi satse på å utvikle landets mentale kapital. Og med mental kapital så sikter jeg til vår evne til å regulere følelser, tenke smart, styre vår adferd, møte sosiale utfordringer. Dette er en ressurs som vi kan utvikle. Og hvis vi satser like systematisk på å utvikle den som vi satser på å utvikle olje, fiskeri og andre ressurser i landet, så ville Norge komme langt. Vi må satse på å utvikle mental kapital faktisk fremfor å forebygge spesifikke psykiske lidelser. For andre må vi prioritere de sykdommene som belaster oss aller mest. Når vi skal forebygge. Behandling må vi kanskje velge annerledes, men i forebygging så må vi tenke på de vanligste psykiske lidelsene. Så må vi velge de mest kostnadseffektive tiltakene. I dag er det tendens til at alle gode ideer mottas med takk, og så setter vi i gang. Uten å ane om det virker, uten om vi vet om det koster 1 krone å spare 100 kroner, eller 100 kroner å spare 1 krone. Vi må lete frem det som er mest kostnadseffektivt. Og så, dere, så må vi satse utenfor helsevesenet. Helse er noe som skapes der hvor folk lever sine liv. Det skapes i familien, i barnehagen, på skolen, arbeidssteder, universitetet, aldershjem. Helsevesenet skaper ikke helse. De produserer ikke helse. De reparerer helse, de. Så må vi prioritere det vi kan gjøre noe med fremfor lidelsestrykk. I Norge hadde vi 10 år med opptrappingsplan for psykisk helse, hvor vi bygde ut behandlingsapparatet og prioriterte de alvorligste lidelsene. Det var riktig da, ut fra den nød som var. Vi kunne ikke tåle at folk frøs ihjel på kaien i Vika, fordi de hadde en psykisk lidelse eller en ruslidelse, som har satset på de alvorligste lidelsene. Men de fleste av de alvorligste lidelsene, som schizofreni, som ADHD, som autisme, og så videre, de kan vi dessverre ikke forebygge. Vi kan forebygge unødige negative konsekvenser av å leve med det. Men vi kan ikke forebygge dem, så vi må velge det vi kan forebygge. Vi kan forebygge alkoholmisbruk, vi kan forebygge angst, vi kan forebygge depresjon, og vi kan forebygge søvnforstyrrelser. Det er det vi må gjøre noe med. Så må vi velge befolkningsrettede tiltak fremfor lidelsestrykk. Vi har lett for å bli forført av at de som har det vondt, men skal vi ha de store effektene, så må vi gå på befolkningen. Det viser oppsummeringen av alle vellykkede forebyggende tiltak i Nederland over 40 år. De viser at 3/4 av effektene det går på det som er rettet mot hele befolkningen, uavhengig av risiko. Det vi gjør mest av i Norge, det er å satse på enkeltindivider og høyrisikogrupper, og det står bare for 1/4 av effektene. Så må vi satse på, ja, jeg tror jeg må bare nevne nå av grunn av tiden, det aller minste. I år 2000 sto James Heckman i Stadshuset i Stockholm. Han tok imot Nobelprisen i økonomi. Hva er han berømt for? Jo, sine regnestykker på hvor man får mest igjen for pengene når man satser. Og han sier, sats i tidlig førskolealder, der får dere mest igjen for pengene. Vi må altså satse på de aller minste. Og for meg betyr det satse på familiene, men først og fremst i dag barnehagene. Jeg kan ikke gå inn på det noe mer. Men hvis vi skal satse og følge disse strategiene, så må vi tenke, hvilke mekanismer skal vi gå etter? Hva er kildene til psykisk helse? Jo, for det første, psykisk helse bygger vi når vi føler at vi er noe. Alle har en rett og behov for å oppleve at de er noe, og at de er noe verdt. For det andre, alle har en rett til å oppleve mening i livet. Det vil si at man føler at man er noe, en del av noe som er større enn seg selv, at det er noen som trenger en.
Alle har en rett til å oppleve at de duger til noe. Ikke til alt mulig, men til et eller annet. Det behøver ikke være lovlig engang, bare man duger til noe. Alle har en rett til å oppleve tilhørighet. At man hører hjemme et sted. Alle har en rett til å kunne føle, tenke og utfolde seg uten å være redd. Alle har en rett til at det er noen som kjenner en, som bryr seg om en, og som vil passe på en, som man vet vil passe på en hvis en skulle trenge det. Det kaller vi gjerne for sosial støtte. Eller alle har også en rett til å ha noen som man kan dele tanker og følelser med. Det behøver ikke være de innerste tankene, de vil vi noen ganger til og med ha for oss selv, men man må ha noen å dele tanker og følelser med, og kjenne seg del av en fellesskap. Når den psykiske helsen svikter, så er det disse 7 faktorene vi mister, eller som svikter. Da kjenner man det sånn. Det er liksom helt tomt inni meg. Jeg er ikke noe verdt. Det er ingen som har bruk for meg. Jeg duger ikke til noen ting. Jeg passer ikke inn noe sted. Jeg hører ikke til noe sted. Jeg er alltid redd. Jeg tør liksom aldri noen ting. Det er ingen som kjenner meg. Det er ingen som egentlig bryr seg om meg. Og jeg har ingen å snakke med. Dette er det som karakteriserer de vanlige psykiske lidelsene. Og dere, det karakteriserer mange ungdommer når de vokser opp. Men det betyr ikke at de er psykisk syke. Det betyr rett og slett at dette er noe som utvikler seg etter hvert. Etter hvert finner vi vår egen identitet. Etter hvert så finner vi også en mening i livet. Etter hvert så klarer vi å mestre noe. Vi kjenner etter hvert at vi hører til et sted. Og vi klarer etter hvert å både tenke og føle og utfolde oss uten å være redde. Og så videre. Så hvis man har god psykisk helse, så sier man: jeg kjenner meg selv ganske godt. Jeg vet hvem jeg er. Jeg er ikke perfekt, men jeg er ålreit nok. Heldigvis er det noen som trenger meg. Jeg er glad det i hvert fall er noe jeg duger til. Jeg vet hvor jeg hører til. Og det fins faktisk noe jeg vil forsvare om. Jeg kan trygt føle, tenke og utfolde meg som jeg vil. Det er noen som kjenner meg og er glad i meg. Og jeg har faktisk noen å dele tanker og følelser med. Jeg skal avslutte her. Jeg skal få lov til å hoppe frem til dette. Hva vil jeg prioritere hvis jeg skulle satse på å bygge landets ressurser på psykisk helse? Jo, som jeg allerede har nevnt, jeg ville satse på barnehagene, fordi vi har i dag solid dokumentasjon på at barnehagene fremmer barns psykisk helse. Har langtidseffekter. Vi har målt det opp til pubertet hittil. Men det ser også ut som i noen studier at det har effekter helt ut i voksenliv. Under én eneste forutsetning: at de holder høy kvalitet. Da skal jeg få lov til å avslutte med den. Takk for meg. Har vi tid til et spørsmål? Et spørsmål har vi tid til. Ok. Hvem tør? Koko. Der er du. Jeg lurte på om du hadde noen eksempler på tiltak man kan bruke for å forebygge i skolen. Ja, det har jeg. Kurs i belastningsmestring. Det er rett og slett kurs. Det driver slike kurs i halvparten av landets kommuner. Det er avhengig av hvilken kommune du går i. Men det er rett og slett kurs, går over 8 ganger. Og man lærer hvordan man kan mestre belastninger. Veldig, veldig gunstig. Fordi du lærer teknikker som du kan bruke i andre sammenhenger også. Og du lærer nettopp å komme over det når det er vanskelige perioder. Det er ett eksempel. Det finnes mange andre eksempler også. Men de er knyttet. Men hvis jeg får lov til å si noe om hvordan det er i skolen i dag, så vil jeg si at vi er ikke satt opp for å møte dette i skolen i dag i det hele tatt. På den ene siden har du PP-tjenesten på den ene siden i skolegården.
På den andre siden er det skolehelsetjenesten. De hører den forskjellige departementer. Det er to helt forskjellige steder. Hvis disse hadde jobbet sammen, så kunne vi også hatt et apparat innen skolen som gjorde dette. To skoler i Oslo har skolepsykolog som kan hjelpe folk også med disse tingene. Men kurs i belastningsmestring for ungdom er veldig, veldig bra. Svarte jeg på det du spurte om? Ja. Flott, Anne. Vi må gi oss der. Alle de som lurer på flere ting, de kan kontakte foreleser Arne Holte, Folkehelsa, eller oss på Psykologisk institutt, så skal vi prøve å svare dere. Jeg glemte også å si at denne, skal vi kalle det forestillingen som dere nå er med på, den vil også bli lagt ut i sin helhet på hjemmesidene våre, så da kan dere hente opp live senere hen. Men vi går videre, og neste foreleser er professor Jon Monsen. Han er spesialist i klinisk psykologi, han underviser i behandling av psykiske lidelser, og han forsker på hvordan følelsene våre styrer tankeinnholdet. Og vice versa, slik at det ikke er nok å overbevise seg selv om at ikke skal være redd og engstelig, men at man også må føle seg trygg og rolig. Affektbevissthet heter det på fagspråket. Han skal vise oss hvordan psykoterapeutisk behandling skjer gjennom enkle skritt som i sum bygger opp til vesentlige endringer. Dette er prinsippet han lærer studentene sine opp i, og som bærer bud om bedre betingelser for fremtidig behandling. Vær så god, Jon. Takk, Kjetil. Tusen takk. Takk for invitasjonen om å være med på jubileet, og for å følge opp Arne, så skal dere få litt psykologisk kapital nå. En liten justering, det heter ikke emosjonsregulering, det heter emosjonsintegrering. Og nå skal dere få lære forskjellen på det. Hvis jeg får den der powerpointen til å gå som man skal. Og dette med at følelser må integreres med hvordan vi tenker, det er veldig sentralt. Både for personlig styrke generelt og for forståelse av psykiske forstyrrelser. Det handler på et bredt nivå om at hjernen ikke snakker ordentlig med seg selv. Det vil si de følelsesmessige signalene vi får hele tiden, de blir ikke integrert med hvordan vi tenker. Og så drar de her systemene oss litt i forskjellig retning, som gjør at vi blir uklare, mangler retning og orientering i tilværelsen og så videre. Og så er det også en annen ting. Når det gjelder psykoterapiforskning, så vet vi jo etter mange års forskning at psykologisk behandling virker på en rekke tilstander. Men hvordan virker det? Det er der liksom forskningsutfordringen er i dag. Hvordan oppstår endring? Og jeg har tenkt å vise dere at endring er vanligvis ikke noe som skjer dramatisk og med store, sterke effekter og så videre. Det skjer gjennom små, gjentatte refokuseringer og utvidelse av oppmerksomheten. Der er forskningsgruppen vår. Og som dere ser, min gamle veileder, Anna von der Lippe, hun veiledet meg på hovedoppgaven, på doktorgraden, og den yngste i teamet vårt er en psykologistudent. Så vi driver med behandlingsforskning, og det spenner over flere generasjoner. Og det å gjøre en behandlingsstudie tar veldig mange år å gjennomføre. Så vi trenger godt mannskap. Hva er følelser? Affektsystemet, som vi også kaller det. Et medfødt signal- og motivasjonssystem. Før vi utvikler evnen til å snakke og få språk, så kommuniserer vi med følelser. Det har dere sett når dere snakker med spedbarn. Også med dyr. Og følelser går lynraskt. Fortere enn tanken, disse signalene. Skal vise dere noen eksempler på det. Men så er det, dette er et medfødt system, så alle har følelser. Men hvor godt følelser integreres, hvor tydelig de oppleves, det varierer veldig fra individ til individ. Og vi tenker at vi trenger hjelp fra omgivelsene til å gyldiggjøre følelsesmessige opplevelser, slik at vi selv kan begynne å tro på og stole på at det vi opplever har verdi. Vi har et begrep som vi kaller for representasjonsdannelse. Altså når vi opplever noen ting, så danner vi oss bilder mentalt av det som skjer. Og her ser dere et eksempel. Hvis vi ser på vi går på en sti, vi hører det rasler i buskene, og så ser vi en slange.
Og det første vi gjør, når det signalet kommer til et sted som heter visuell talamus, så danner vi et grovt bilde av dette her. Og så sendes det fra visuell talamus meldinger ned til amygdala, og så går det direkte ned til muskulær aktivering og hjerteraten. Og det skjer ca. 0,33 millisekunder fortere enn det tar å se tydelig hva det er for noe. Sånn at følelsessignalet kommer før det visuelle inntrykket litt. Og det er derfor vi antagelig har den opplevelsen at følelser er noe som hender med oss. Vi kan ikke bestemme oss for hva slags følelser vi skal ha. Det hender med oss. Og det handler om hurtigheten i det signalet. Og så er det jo det at ved mange følelsesmessige opplevelser så er det lett å begynne å unngå ubehaget før en danner seg et ordentlig bilde av hva som har skjedd. Og det kaller vi for mental representasjon. Og poenget mitt nå er å prøve å si veldig kort her, at når følelsene er dårlig integrert med disse bildene vi danner, ikke bare av slanger, men av oss selv og andre primært, så har vi problemet på gang. Og den som har godt integrert følelsesmessig opplevelse med disse bildene vi har av oss selv og andre, har rett og slett en sterkere personlighet. Jeg skal komme tilbake. Nå skal jeg vise et system vi bruker for å klassifisere representasjon i 6 nivåer. Og det er disse nivåene vi sitter og ser på når vi er terapeuter. Så følger vi med på hvordan representerer pasienten opplevelsene. Og det bestemmer hva slags intervensjon vi skal gjøre når vi gjør behandlingen. Det mest grunnleggende nivået kalles for et scenisk nivå. Og da snakker folk om hva som skjer. Ja, så kom jeg dit, og så kom den. Hvem var med? Og noen er veldig uklare på å fortelle hva som har skjedd. Da kan du tydeliggjøre det. For eksempel hvis du har mye skam, så vil du begynne å røyklegge scenen. Da er du liksom litt redd for å være konkret og alminnelig. Det neste er språklig. Har du språk på følelsen i scenen? Det er alltid følelser der. Og så trodde man jo før i tiden at det var nok å ha språk på følelsen. Hvis du har språk på det, så var det integrert. Men det viser seg å ikke være riktig. I tillegg så må du integrere den, og da har vi 4 funksjoner som er sentrale. Det er jo hvor oppmerksom er du på den og den følelsen. Hvordan kjenner du at du er interessert og ivrig, for eksempel? Hvordan vet du det? Hvordan vet du at du er trist og lei deg? Hvordan vet du at du er redd? Det er oppmerksomhetsfunksjonen. Det kan du kjenne kroppslig og mentalt. Det neste er jo at følelsen starter en bevegelse i deg. Og den kroppen vår tåler alle affektbevegelsen. Emosjon, det betyr å være beveget. Og i den bevegelsen ligger det en signalverdi. Og samtidig motiverer den bevegelsen oss for å handle adekvat. Så når du blir redd, så skvetter du inn i en beredskap til å reagere fort. Ok? Når du blir trist, så vil den følelsen hjelpe deg til å slippe taket i noe du, for eksempel, ja, et tap, opplevelsen av et tap, en sorg, et nederlag, så sørger du deg gjennom det. Og hvis ikke du kan tåle å la den følelsen virke på deg, så vil du ikke komme i, da vil du sitte fast i det tapet mentalt, mye mer. Så all modning og omstilling forutsetter toleranse for egne følelser. Og så er det å kunne vise andre, vedstå seg uttrykket, innrømme at du er redd, trist, lei deg, sint, og så videre, og være nyansert og tydelig på det. Da blir du forstått, da får du gjensvar. Og så er det artikulering, å sette begrep på følelsen. At du kan fortelle folk med ord hvordan du har det. Det hjelper veldig godt mange ganger. Så disse 4 funksjonene, de er veldig sentrale når det gjelder affektintegrasjon. Dette er noe vi jobber med. Jeg skal vise dere eksempler fra en tekst i terapi, hvordan dette her skjer på mikroplanet. Det neste er det vi kaller for skriptmønster. Det er dette maladaptive, uhensiktsmessige vanemønstre som ligger i den psykiske forstyrrelsen. Jeg skal vise dere eksempel på en mann som har en depresjon, hvordan skriptet hans er. Men vi danner altså en rekke mentale vaner, og så kanskje de var hensiktsmessige der de ble dannet, men når vi tar de med oss, hvis du for eksempel, ja, du når aldri frem til faren din, sånn som han pasienten jeg skal bruke her senere som eksempel. Det er klart, du gidder ikke å springe og skalle i fjellveggen om igjen og om igjen. Du gir opp til slutt.
Det nytter ikke med han. Jeg når han ikke. Han ikke interessert i å følge meg opp, og så videre. Det kan være en skjebne. Så det mønstret er jo hensiktsmessig i den konteksten. Men hvis jeg gir opp i forhold til kjæresten min, vennene mine, arbeidsgiveren min, hvis jeg har med meg det mønstret for hver gang noe blir vanskelig, så er det klart at det ikke er hensiktsmessig. Og det er akkurat det som skjer når det gjelder psykiske lidelser. Så hvordan klarer vi å bryte den koden? Ok? Det neste nivået, det kaller vi for... Ja, dette bildet vi danner oss av oss selv og andre, og den formative konteksten dette skriptet ble laget i. Og da vil jeg si det kort. Det som er vanlig er at når man er ung, så idealiserer man og man devaluerer foreldrene sine ganske kraftig. Det er ikke så lett å hoppe ned av fanget og klare seg selv og skaffe seg omgangskrets på et mer sånn intimt, nært plan. Og i den fasen så... ser vi det som en modningsprosess, at man desillusjoneres. Du ser lys og skygge hos dine foreldre som du ikke så før. Svakhet hos min far som jeg ikke så tidligere, for eksempel. Det betyr ikke at du blir mindre glad i disse personene. Det betyr bare at du får et tydeligere bilde av det. Og at bildet stemmer mer med de følelsene du har i forhold til den personen. Altså henger psyken din sammen bedre. Hvis du har et unyansert bilde av andre om å gå og heise opp andre eller devaluere de, så har du antagelig et unyansert integrasjon av følelser i forhold til akkurat det prosjektet. Ok, det er femte nivået, og så kommer det siste. Det er jo noe som heter å slenge seg i liane. Vi må jo ekspandere. Alle mennesker liker utvikling. Og til og med vi gamlinger liker å være i utvikling, helt inn i terminalen. Så behovet for å være i utvikling, det har vi alle. Og det kan jo si er veldig belønnende å jobbe som psykolog og se på alle menneskene som er knust og som reiser seg og står på sine egne bein og blir seg selv igjen. Det er fenomenalt flott å se. Så overskridelse, at man søker utfordring, det er veldig sentralt. Ok, nå har jeg forklart systemet kort, så kommer det et bilde av teori om endring, hvis vi får den der med oss. Ja, nei, det kommer lys her nå. Ser dere disse solene som kommer opp? Det er noe ment å være litt morsom illustrasjon på. Når det er lys i alle de etasjene der, så finner du fram. Og hvis det er mørkt på de representasjonsområdene, så roter du deg fort bort. Ja, 2 minutter. Oi. Ok, da hopper vi over teori om endring. Jeg skal vise dere det første eksempelet på en endring som skjer på mikroplanet. Her har du skriptet. Han kjenner seg resignert, oppgitt, blir taus, fjern, trekker seg. Og i midten er det en masse følelser som han ikke opplever tydelig. Det vet han ikke om selv, men det har vi funnet ut i intervjuer med han. Nå skal vi se på dialogen. Helt til å begynne med i timen, skal vi se på mikroplanet, hvordan disse nivåene viser seg. Hvordan er det med å tenke på de tingene vi snakker om her? Får du noe tid til det innimellom? Ja, så kommer han inn på det. Det er ulike følelser jeg har, og jeg greier liksom ikke å ta tak i det. Og noe får jeg tak i, men det er mye jeg ikke identifiserer. Ok, sier terapeuten. Det er på nivå 2. Navn på følelse. Du synes kanskje du kunne... Hva er det du får frem da? Tydelig. Det jeg kjenner veldig på, det er et savn. En følelse jeg ikke har hatt. Jeg vet egentlig ikke hva en far er. Ok, følelse savn er navn på følelse knyttet til far. 2. Så går terapeuten på det neste nivået, for han ser at det er... Følelsen er benevnt. Så sier han, hvordan kjenner du det savnet? Det er oppmerksomhetsspørsmålet. 3-1. Skal vi se. Så svarer han, jeg skulle nok ønske at jeg hadde hatt en som kunne ha vist litt interesse for min utvikling. Han svarer på hva han savner, ikke hvordan han kjenner det savnet. Ok, det er objektet for savnet, ikke følelsen. Det er nivå 1. Ok, terapeuten ser det. Pasienten går videre på nivå 2. Det var ikke trygghet som var der. Begynner han å få tak i følelse igjen. Okay? Det du savner er at han viser deg interesse og følger med. Terapeuten kobler han inn på den følelsen som han glippet med i sted. Og så sier han, ja, jeg synes det er rart. Denne mannen er litt over 40 år. Han synes det er litt merkelig å komme og fortelle en terapeut at han savner en far, og så videre. Så bekrefter terapeuten det grunnleggende behov at noen følger med og er interessert og bryr seg om det. Det savner du, og så videre. Ja, ser du det mer for deg, eller kjenner du også følelsesmessig? Da går terapeuten på 3-1 på nytt, oppmerksomhet. Og nå svarer pasienten på samme nivå, det ser dere på PowerPoint.
Kanskje ikke at jeg kjenner det så mye. Hvis jeg kjenner noe, så er det på en måte mer en sånn tomhetsfølelse. En sånn, ja, jeg kjenner oppgitthet i forhold til det. Og den opplevelsen er ikke veldig klar, men nå er oppmerksomheten på hvordan han kjenner følelsen. Jeg har masse PowerPoints som viser disse nivåene, hvordan du kan gå jobbe med toleranse for følelser. Det kommer aversive følelser inn, så sperrer han fra å oppleve denne tristheten. Det blir han veldig overrasket over, for han har sterk forakt overfor faren sin. Så han får nesten litt bakoversveis når han opplever det, og så videre. Men når den blir integrert, den følelsen, så kommer tristheten frem, og så i løpet av en 16 timers terapi, så har han fått et integrert forhold til tristhet. Jeg kan vise det veldig kort som et sånt utsnitt her. Jeg tror det blir det vi kanskje rekker, ikke sant, Kjetil? Mm. Sånn. Vi ser at det som til å begynne med opplevdes som tomhet og oppgitthet når han kom i den tredje timen, så blir det en aktiv, nesten blodrød smerte, og han tror at han blir helt satt ut av denne tristheten når han først begynner å oppleve den. Og i tiende time så kaller han det for en hjertesukk-understrøm. Han har mye glede, men små bagateller kan starte dette mønstret av selvoppgitthet som han har vært et offer for tidligere. Og først i 16. time da, så sier han, jeg har ikke sørget sånn over tingene før. Det er vondt å gå inn i det, men det er godt også. Jeg kan nesten ta og føle på det, akkurat det vonde. Jeg kjenner det tydeligere. Det er mye greiere å forholde seg til. Og det er jo poenget. Følelsene er adaptive, de hjelper oss. Og til og med tristhet kan være godt å kjenne noen gang. Ja. Så bare for å si etter slutt, sånne små endringer som jeg har vist dere i dialogen, så vi trener oss opp i å se. Når pasienter gjør dette mange ganger i terapien, så skjer det en prosedural læring. Ikke bare noe forstått læring, men de har lært seg å flytte oppmerksomheten, tåle følelsene, justere bildene av seg selv og representere seg selv ut av det. Og kan du det, så har du fått mental kapital, Arne Holte. Ja. Takk for meg. Og vi går videre, og det kommer mye spennende. Og neste mann, eller neste kvinne, neste foreleser ut, det er professor Annika Melinder. Hun er spesialist i klinisk psykologi. Hun sitter i den rettsmedisinske kommisjonen, men hos oss så er hun først og fremst kjent som leder av en stor forskningsenhet ved instituttet, finansiert av regjeringen, og som undersøker mental utvikling til barn og ungdom. Spesielt hva som påvirker utviklingen i positiv og i negativ retning. Hun kunne ha fortalt mange historier basert på hva Enheten for kognitiv utviklingspsykologi, eller EKUP, arbeider med, men vi har bedt henne ta utgangspunkt i traumatiske opplevelser som barn og ungdom kan oppleve. I hennes tilfelle, de mest traumatiske opplevelsene vi kan forestille oss, nemlig terrorangrepet 22. juli for to år siden, og hvordan slike hendelser påvirker, blant annet hukommelsen. Kan vi lære hvordan traumer påvirker helsen vår, så har vi mulighet for å forebygge og behandle de som utsettes for slike traumer. Så vær så god, Annika. Nå er vi spent. Så herlig å se så mange unge, friske, pigge, opplagte, videregående elever som er interessert i psykologi. Hvor mange av dere som sitter her har alvorlig tenkt å søke seg inn på psykologistudiet eller bachelor og master i psykologi? Opp med en hand. Og hvor mange har halvalvorlig tenkt på det? Det er veldig bra. Jeg er så heldig at jeg har valgt den utdannelsen for mange år tilbake. Jeg har vært ferdig lenge, jeg begynner å bli gammel. Og jeg er så heldig å ha valgt den utdannelsen hvor jeg både kan arbeide med mennesker som er syke, som trenger hjelp fordi at de har vansker i livene sine, enten store vansker, eller avgrensede vansker, eller livskrisevansker, og forskjellige typer andre slags psykologiske vansker. Men i tillegg så er jeg så heldig at jeg også får lov til å jobbe med å utvikle faget vårt, nemlig med forskning. Og det er det jeg først og fremst representerer når jeg nå skal snakke litt grann om mine erfaringer med trauma,
etter da i dette tilfellet 22. juli. For som dere vet, den 22. juli 2011 så skjedde det som vi aldri trodde skulle kunne skje, nemlig at vi fikk to ganske tette terrorhandlinger gjort slått til mot vårt folk, som ble, som drabbet mange mennesker. Veldig mange unge mennesker ble direkte påvirket, og veldig mange ble indirekte påvirket ut av den hendelsen. Og i dagene, ukene og månedene som fulgte, så kom det opp mange ulike vitnesbyrd om hva mennesker som hadde vært til stede, enten direkte på plassen, litt lengre unna, eller hørt om, hadde da opplevd. Og i forbindelse med det, mange reaksjoner. Der var jeg gjenheldig, fordi at jeg hadde anledning å møte flere ut av offrene som da var på Utøya. Og senere har jeg også hatt anledning til å arbeide med mennesker som også var på i regjeringskvartalet og opplevde bombingen der. En av de personene som jeg har tenkt å begynne presentasjonen med, kan vi kalle for Monica. Og bare for å vise dere hvordan mennesker som opplever sterke situasjoner, sterke hendelser, kan reagere, så jeg har tenkt at jeg skal by litt på hennes opplevelse. De er selvfølgelig blandet sammen med andre, så at ikke jeg skal gjøre Monica gjenkjennbar. Men Monica, hun var i regjeringskvartalet, og hun opplevde, hun kommer til meg fordi at hun opplevde at det var, har blitt tiltagende vanskelig i ettertid. Hun, hun sitter da på mitt kontor og skal fortelle om hvordan det var for henne å gå på gatan utenfor, en gata utenfor regjeringskvartalet. Så hører hun i bakgrunnen en trikk der jeg har praksis og går en trikk forbi. Og det lydet ut av trikken hører man så vidt. Jeg tenker ikke på det. De fleste av oss vil ikke tenke på det. Men Monica, hun hører det. Hun blir helt stiv, og så blir hun borte. Det er som at det kommer en glassvegg, derfor det står glassvegg på sliden. Så det er en glassvegg som setter seg mellom henne og meg, og det er vanskelig å helt nå inn til henne. I løpet av behandlingen har Monica gått ut og inn av denne glassveggstilværelsen mange ganger, og til en begynnelse så trodde jeg kanskje at hun lot som at hun var der, men nå forstår jeg mer og mer at det er faktisk slik hun opplevde hele situasjonen den 22. juli. Hun frøs ned og ble som en glassvegg for å beskytte seg mot det som skjedde. Fordi Monica ble gående omkring med alle disse inntrykk ut av ambulanse som surret, ut av glass som strømmet inn, altså glass som ble splittret og datt ned på gatene. Hun hadde ingen hos seg som hun holdt om. Det var først langt etterpå at hun kom i behandling. Som psykolog eller som forsker så vil vi da spørre oss, hva er det som skjer med Monica? Hva er det for mekanismer som ligger bak denne glassveggen? Hva er det som er satt i gang i Monica? Og det skal jeg da fortelle litt om. Men jeg tror det er viktig at vi først bestemmer oss litt grann for hva en sånn katastrofe eller terror da representerer. Og det representerer da det vi kaller et trauma. En skade på, ikke kroppen nødvendigvis, men på sjelen eller psyken vår. Og da kaller vi det om, vi kaller da en sånn hendelse et trauma. Og det kan da dreie seg om vold i nære relasjoner, det kan dreie seg om overgrep, naturkatastrofer eller som 22. juli-hendelsen, en terrorhandlingen. En traumatisk hendelse kan da involvere altså en enkelt episode, eller det kan innefatte mange over tid gjentakende hendelser. Hvordan personen reagerer på en og samme hendelse vil også være veldig forskjellig og veldig avhengig av personens tidligere opplevelser med negative hendelser, den støtte som vedkommende opplever å få i den nye situasjonen etter at en slik hendelse har skjedd, og selvfølgelig også der som man trenger behandling, hvilken behandling man får. Så man kan altså reagere forskjellig på samme trauma. Det er en hjerne på bilden som dere ser, og det er en grunn til det. Og det er, grunnen er at våre inntrykk, våre følelser bearbeides ut av vår hjerne. Og når et trauma skjer, så er det også hjernen vår som bearbeider den informasjonen som kommer inn. Og når vi er utsett for en slik hendelse, så skjer det noe med kroppen vår. Vi får for eksempel våre muskler bli spente, anspente, hjertet pumper fortere.
Vi får en type det vi kaller for tunnelsyn, slik at vi fokuserer på det som er skummelt i situasjonen. Bare tenk på det, hvis dere for eksempel, som jeg tror Jon viste, er ute og går i skogen og ser en slange, så rettes hele deres oppmerksomhet plutselig mot den slangen. Og dere tar affære. Enten løper dere, hvis dere velger den strategien, eller så tar dere opp slangen og denger den. Det er liksom de beste reaksjonene, fight eller flight. I Monikas tilfelle så hadde ikke hun den muligheten, så hun gjorde det andre, hun frøs. Og det er litt skummelt. Når man er i en sånn situasjon som krever at vi skal ta affære, og så ikke klarer å gjøre noe med den situasjonen, men vi fryser ned, vel, da skjer det at vi fryser ned de psykiske reaksjonene, og kanskje også de fysiologiske, dette med blod som pumper, altså musklerne og hormonene som settes i gang. Og det er noe som sen kommer tilbake som ubehag og i verste fall symptomer i ettertid. Så hvis vi da skal se noe på tilstander som man kan komme i etter en traumatisk hendelse, så er det altså slik at vi kan føle oss, uavhengig hvordan det går sen, så føler de aller fleste mennesker seg litt skvettende. Mange kan snakke om at de føler en nummenhet, man er var for lyder, man kanskje føler at man er i et ekko, man er påpasselig, altså man er veldig var og våken på ting som skjer i omgivelsen. Og det er fordi at disse her fight and flight-mekanismene, kroppens reaksjoner, de fortsetter liksom en stund til, eller hormonerna da, fortsetter å virke en stund til, og gjør oss da beredd på nye farer som skal komme. Det er nummenheten, det er liksom at man føler seg bedøvet. I løpet av noen dager, kanskje noen uker, så pleier denne første tilstanden på de aller fleste mennesker som utsettes for trauma å gå over, men for noen gjør det ikke det. Og dersom da personen ikke får hjelp over i neste tilstand, så kan det skje at man utvikler en del kliniske symptomer, eller symptomer da, på det vi kaller for PTSD, posttraumatisk stresslidelse, som da er sammenfattet i den sliden her. Så vil jeg bare si at man trenger ikke ha alle symptomene, og disse symptomene må ha en viss alvorlighetsgrad, og så videre. Men i det store og det hele så er det disse kriterier som ligger til grunn. Så aller først så er det viktig at man kan identifisere en hendelse som har utløst symptomene. Og hvis vi går tilbake til Monica, så var jo det 22. juli, regjeringskvartalet. Deretter så kan man da genoppleve hendelsen, det dere kanskje har talt om som flashbacks. Man ser hendelsen gang på gang, helt ufrivillig. Det liksom, man prøver å ikke gjøre det, men bildene kommer opp allikevel. Eller det omvendte, man prøver å unngå situasjoner som kan minne meg om det, den hendelsen. Unngå glassvegger, unngå å gå på gatan. Hvis jeg ser en mann med politiuniform, så kanskje jeg unngår han. Ikke sant? Den typen problematikk. Et annet symptom er da økt aktivering. Altså den første beredskapen som jeg snakket om innledningsvis, det går ikke over. Vi fortsetter å være i den. Det betyr vi får ikke sove. Det er som, vi er liksom som at vi ser den der slangen hele tiden. Kroppen er spent som en fjær, og vi får ikke sove. Vi kan ikke spise normalt. Vi kommer ikke inn i vår rytme. Vi får ikke konsentrert oss. Vi får ikke gjort det vi skal. Det siste da er at det skal da selvfølgelig være en varighet på minst en måned. Med andre ord, som vi forstår, så kan det her bli ganske vanskelig å leve med. Og jo flere symptomer, desto vanskeligere. Og som dere forstår, så har dette her også betydning for hvordan vårt kognitive apparat, vår hukommelse, fungerer. Fordi det er nemlig sånn at de tingene jeg snakket om, det å se flashback, ting kommer opp mange ganger igjen, eller unngå ting, det påvirker jo selvfølgelig ikke bare muskler og hormoner i kroppen, men også det som skjer i sjela vår, i psyken vår. Og det påvirker også vår hukommelse. På den ene siden kan man jo tenke til at trauma da fører til at vi husker bedre, fordi at vi får en masse flashbacks hele tiden. Så det gjør vel at vi husker akkurat denne situasjonen i hvert fall bedre. Og på den andre siden så kan vi da se at det her med å unngå ting leder jo til at man ikke oppsøker situasjoner eller tenker så mye på disse temaene. Og det kan jo føre til at man husker mindre, ikke sant, utav det man opplevde.
så er det også viktig å vite at når vi snakker om hukommelse, så er det da ikke en stor hukommelse vi snakker om, vi snakker om mange forskjellige systemer, ikke sant? Et system er det systemet når vi skal sykle, for eksempel, så setter vi oss på sykkelen og tramper i vei. Alt det dere lærer i dag, det er noe annet, annet system, det kaller vi for et semantisk hukommelsesystem. Men det jeg snakker om, som gjelder Monica, det er det som heter episodisk hukommelse. Vår selvbiografiske hukommelse, det som danner identiteten vår, det som innkapsler den vi er, som gjør at vi kan tenke tilbake på hvem vi er over tid og over situasjonen. Den delen av hukommelsen er også, får vi si, dessverre den som er lettest å manipulere og fikle med og endre på. Slik at vi mange ganger tror at det vi faktisk har opplevd er reelt, er faktisk. Og så viser det seg kanskje i ettertid at det var ikke akkurat slik. Slik at vi blir påvirket. Og det handler veldig mye om hukommelsesforskning ved Psykologisk institutt. Handler veldig mye om disse ulike måtene som vi kan påvirke vår hukommelse på. Og det har også litt å si i forhold til hvordan vi forstår traumahukommelse. En kollega i Amerika, Daniel Schachter, har beskrevet da hvordan hukommelsen kan feile i termer av 7 forskjellige synder. Vi rekker ikke gå inn på alle de nå, men jeg kan nevne for eksempel dette med begrenset oppmerksomhet. Når vi ser slangen på bakken, så fokuserer vi veldig på den slangen. Men alt det som er rundt omkring, lyngen på bakken, trærne, fuglene og alt det andre, det blir liksom borte. Jeg er helt sikker på at de fleste av dere har sånn hukommelse, eller har vært med på noe i den duren, som gjør at dere kan tenke på at ja, det husket jeg kjempebra, samtidig som jeg ikke husker det som ligger rundt omkring. Så med andre ord, ting som skjer rundt omkring er ikke sikkert vi får med oss like godt. Det har jo betydning for hvordan vi skal jobbe med trauma i ettertid. En annen viktig ting er at disse her feilene gjør at en del minner blir veldig utholdende, altså disse flashback. Og en tredje ting som er viktig å huske på, det er at vi redigerer, vi omskaper vår hukommelse litt sånn i tråd med hva vi vet fra før. Med våre stereotypier, med våre holdninger til ting. Det vi liker å høre, det vil vi gjerne høre mer av. Det vi ikke liker så godt å høre, det vil vi helst finne andre forklaringer på og se bort ifra. Nå har jeg 2 minutter igjen, så da skal jeg skynde meg litt på. På min klokke har jeg 5, men jeg holder meg da til 2. Så da må vi gå tilbake og spørre hvilke noen neurokognitive eller hvilke kognitive og hukommelsesmessige problemer kan nå dette med trauma som Monica og som de andre som var offer 22. juli. Hva kan det, hvilke type vansker kan det resultere i? Vel, gjenopplevelse av denne hendelsen, flashback som jeg har snakket litt om, det leder til at vi kan få en god del ufrivillige minner som er veldig negative. Vi går og tenker at en god del ting i omgivelsen er mye skumlere enn hva det egentlig er. Disse symptomene på unngåelse og nummenhet kan lede til at vi glemmer mer de vanlige tingene som skjer oss, slik at hukommelse av vanlige ting blir dårligere, for vi repeterer ikke, vi gjentar ikke det, og vi ser ikke det like mye. Symptomer på økt aktivering, altså dette med hormoner og fysiologien vår, det leder til at vi er i en økt beredskap, og at vi da er beredd på at jeg kan bli overfalt igjen, eller kan komme flere slanger. Jeg blir redd for trikkelyd, ikke sant? For trikkelyd associerer jeg med den hendelsen, eller glass som rammes. Det vi da gjør i labben min, eller i den gruppen som jeg leder, som heter Enheten for kognitiv utviklingspsykologi, det er at vi nå kjører et prosjekt om neurokognitive prosesser da, i etterkant av 22. juli. Og der har vi også koblet på det som vi kaller for affektiv stil. Jon var jo litt inne på betydning av å integrere tanker og følelser, eller hva det han snakket hele sitt foredrag om. Altså folks måte å orientere seg til omverdenen av er jo også påvirket av hvilken affektiv orientering vi da har. Og det her i det prosjektet vi driver, en stipendiat hos oss som heter Martin Matre, som jobber på det, så undersøker vi det her med hjelp av en rekke ulike tester på oppmerksomhet og konsentrasjon, og så en del spørreskjemer, og så kikker vi også på hvordan hjernen fungerer i en sånn MR-maskin, en stor magnet, som vi bruker når folk jobber med ting, så vi kan se når hjernen er da aktiv.
Og så har vi invitert en rekke ungdommer som var på Utøya til å være med, og kontroller da, som er matchet på alder og alt annet som er viktig å matche, sånn at de er like på alt annet, bortsett fra at de opplevde Utøya eller ikke. Og de skal da ikke ha vært utsatt for andre traumer heller. Så den studien holder vi på å gjøre nå. Vi er nesten ferdige, men hvis det er noen som har lyst til å være med, så kan man henvende seg til den adressen som straks kommer opp etterpå. Så for å oppsummere, så håper jeg at dere har sett hvordan psykologisk kunnskap bidrar til både å kaste lys på grunnleggende, basale spørsmål, som dette med vår kognisjon, vår hukommelse og de aspektene, men også at det kan hjelpe oss til å bli bedre til å forstå og hjelpe mennesker som lider. For det, vi forstår jo alle her at disse ulike symptomene på for eksempel PTSD krever ulik tilnærming. Det er klart at har man problemer med flashback, så er det noe annet enn om man har problemer med at man unngår ting. Derfor så er psykologer spesielt dyktige på å finne ut hva for spesifikke vansker man lider av, og finne behandlingsmetoder da, som spesifikt retter seg inn mot de spesielle vanskene. Så behandlingsmetoderne må altså derfor både da varieres for å vite hvem som trenger hva, og her trengs det psykologi til, og der er dere veldig velkomne til å bidra. Da var jeg ferdig. Takk for meg. Neste foreleser er professor Nora Sveaas. Hun er også spesialist i klinisk psykologi. Hun har tidligere arbeidet med flyktninger som har vært utsatt for vold og stress. Hun representerer Norge og psykologien i FNs torturkomité, et verv hun utførte så bra at hun blir gjenvalgt for en ny periode. Og hun arbeider som førsteamanuensis hos oss med undervisning i klinisk psykologi og i kultur- og samfunnspsykologi. Nå kan jeg få lov å sette dere. For oss vil hun utfordre vårt engasjement, spesielt innen psykologifaget, om menneskerettigheter. Hva kan vi gjøre for å øke bevisstheten om de uretter mennesker begår mot hverandre? Og hvordan kan vi som samfunnsmedlemmer arbeide for rettferdighet og frihet? Psykologi er et samfunnsanliggende, og det gjelder i høyeste grad også den urett som ikke begås mot oss selv, men mot de andre. Så vær så god, Nora. Tusen takk, Kjetil. Det er veldig hyggelig å se så mange av dere her i dag. Og det er også veldig fint å vite at vi vil komme til å være kollegaer om noen år, da jeg så hvor mange som faktisk da rekte opp hånden. Så jeg skjønner, her er det bare å holde seg til faget i mange år til. Annika snakket om traumer, om overgrep og om de omfattende psykologiske konsekvensene som slike hendelser, i dette tilfellet terrorhandlinger, kan ha på mennesker. Dette er jo en del av psykologien som ligger mitt hjerte særlig nært, nettopp fordi jeg er opptatt av å arbeide med menneskerettigheter og tydeliggjøre sammenhengen mellom menneskerettigheter, menneskerettighetsbrudd og helse, da særlig psykisk helse. Så det jeg skal forsøke å gjøre i dag, med bakgrunn både i mitt arbeid som klinisk psykolog, men også som aktiv når det gjelder å arbeide for menneskerettighetene, så ønsker jeg å prøve å si noe til dere om hva dette betyr i praksis, og hva psykologer helt konkret kan gjøre. Når vi snakker om menneskerettigheter, så snakker vi jo veldig ofte om de grove menneskerettighetsbruddene. Vi snakker om overgrepene slik vi hører om det i krig, nesten hver eneste bidige dag dessverre, slik som nå i Syria. Vi snakker om barns rettigheter, om fattigdom og sosial nød og elendighet. Vi snakker om bruddene på de sosiale rettighetene, som jo er å lese om, og vi vet om dem fra så mange steder i verden. Vi tenker på bruddene i forbindelse med tortur og grusom behandling, og særlig har jo torturproblemet vært noe som har vært fokusert sterkt de senere årene etter terroranslagene i 2001.
Men til tross for det sterke internasjonale forbudet mot tortur, så vet vi at tortur forekommer så alt for mange steder i verden. Og når vi snakker om menneskerettigheter, så kan vi heller ikke la være å snakke om og tenke på det viktige retten til å ytre seg, altså ytringsfriheten, som jeg synes veldig godt ble markert for noen få dager siden, da Martin Luther Kings kjente tale 50 år etter han snakket «I had a dream», var en tale og en hendelse som jo gjorde en kraftig styrke til menneskerettighets- og borgerrettsbevegelsen i USA. Obama sa vel også i anledning av den talen at hadde det ikke vært for den, hadde ikke jeg stått der jeg var i dag. Men hva er så menneskerettigheter, og hva er det psykologer kan gjøre når det gjelder dem? Når vi snakker om menneskerettigheter, så snakker vi jo både om de innholdsmessige rettighetene. Vi snakker om retten til den enkelte person, til utvikling, til frihet, til å være beskyttet mot krenkende og uverdig behandling. Vi snakker om den enkeltes rett til ikke å bli krenket i sin integritet, og på å bli beskyttet av de som er satt til å beskytte en, nemlig den enkelte stat. Allerede her hører dere jo at dette er jo langt fra hva som faktisk i dag etterleves, men det er altså det som er de store erklæringene og det som er det viktige grunnlaget i menneskerettighetene. I 1948, 10. desember, derav menneskerettighetsdagen, så ble den universelle menneskerettighetserklæring vedtatt i hovedforsamlingen i FN. Det var Eleanor Roosevelt, som var gift med president Franklin Roosevelt, som hadde en meget aktiv rolle når det gjaldt dette arbeidet, og bidro til at verdens stater den 10. desember 2048 kunne vedta denne erklæringen. Og i dag vil jeg si at den erklæringen ligger til grunn for det vi nå kjenner som menneskerettighetsbegreper, konvensjoner og systemer for å beskytte menneskerettighetene i praksis. I dag, etter 1948, så er det kommet en rekke konvensjoner, protokoller, erklæringer som på forskjellig vis definerer de enkelte rettighetene. Menneskerettighetserklæringen bestod av 31 artikler. Hver av disse har fått sin konvensjon, så å si. Det er konvensjoner mot rasediskriminering. Det er konvensjoner mot diskriminering og undertrykking av kvinner. Barnekonvensjonen er vel kanskje en av de som er best kjent. Den er i dag ratifisert, eller man sier skrevet under med en sterk forpliktelse av 193 av FNs land, altså nesten 100%. Og barnekonvensjonen er faktisk tatt inn i mange lands lover, blant annet i Norge. I Norge er barnekonvensjonen, altså FNs konvensjon, i sin helhet innlemmet i den såkalte norske menneskerettighetsloven, og det betyr i praksis at den er en del av norsk lov. Det er veldig viktig å huske på. Derfor blir det jo alvorlig når det norske barneombudet bare nå for kort tid siden har rettet sterk kritikk mot Norge i to spesielle tilfeller. Det ene var dette med barn som fengsles sammen med voksne i norske fengsler. Hun sier der at det er et klart brudd mot FNs menneskerettighetskonvensjon eller barnekonvensjon, og dette må prioriteres, sier hun veldig tydelig. Noen dager etter var hun ute i media og kritiserte norsk praksis med ikke å yte eller tilby asylbarn barnehageplass. Slik at dette er jo en av de viktige sakene vi da ser hvordan dette fungerer i praksis. Jeg har prøvd å si noe veldig, veldig kort om rettighetene som innholdsmessige rettigheter. Altså, hva er det disse rettighetene innebærer? Hva er det de faktisk sier? Men når vi snakker om menneskerettigheter, så snakker vi også om de systemene som er til for å beskytte at disse faktisk respekteres. Altså, det er ikke bare innholdsmessige erklæringene, det er også et beskyttende, overvåkende system. Og begrepet overvåking brukes ofte i denne forbindelse, da ikke sånn som vi i dag leser om politiet og overvåkning på den måten, men overvåke for å se at land gjør det de skal når det gjelder menneskerettigheter. Og hva er så disse systemene? Jeg har prøvd å lage en liten tabell, en liten firkantet sak her, for å vise at de systemene som er etablert befinner seg på et internasjonalt nivå, på et regionalt nivå, og på et nasjonalt nivå.
Jeg begynner litt med det første. Det viktigste internasjonale systemet for å passe på at land gjør det de har sagt de skal gjøre, og respekterer rettighetene, det er FN-systemet. Og FN har en rekke komiteer, utvalg, representanter, altså en rekke ulike systemer som faktisk har lov til å spørre, kritisere, gå inn i, stille krav til det enkelte land som har ratifisert konvensjonene. Så FN-systemet er da det store globale systemet som overvåker disse tingene. Det som Kjetil nevnte innledningsvis om torturkomiteen er en av disse komiteene som har lov til å stille spørsmål til land og er lov til å kritisere dem for brudd mot torturkonvensjonen. Slik at FN-systemet er dermed stort og digert, og jeg vil tro for eksempel at barnekomiteen i FN vil kunne kritisere det jeg nevnte i sted. Kritisere det at norske barn i enkelte tilfeller plasseres i fengsel sammen med voksne. FNs barnekomité kan også kritisere, og har også gjort det, behandlingen av asylsøkende barn i Norge. Og interessant nok, FN-komiteen har også kritisert Norge for å bruke for mye medisiner i forbindelse med ADHD. Og det er ganske interessant. De sier at vi bruker alt for mye medisiner, norske leger prescribes it to a high degree, sier de, og de oppfordrer sterkt at Norge styrker alternative behandlingsmåter når det gjelder ADHD. Så her igjen synes jeg er et godt eksempel på nærheten mellom menneskerettigheter og psykologi. Jeg skal gå tilbake et lite øyeblikk, for så er det det viktige. Det er jo da det regionale, der har vi Europa, og vi har de europeiske systemene, og så har vi de nasjonale, og der har vi, og det tenker jeg sikkert dere allerede har tenkt på, at her er jo ombudene. De norske ombudene er jo faktisk våre lokale overvåkere. Altså de er uavhengige instanser som skal sørge for at Norge gjør jobben sin når det gjelder å respektere. Men så har vi jo en veldig viktig element i dette, nemlig sivilt samfunn. Og hva er så sivilt samfunn? Jo, det er oss. Det er vi som sitter her i form av at vi er her som gruppe, som elevorganisasjoner, som studentorganisasjoner, som fagorganiseringer, i forbindelse med ulike frivillige organisasjoner. Alt dette utgjør sivilt samfunn, som er en svært viktig stemme i alt menneskerettighetsarbeidet. Og derav også Psykologforeningen. Og om en time så skal jeg på et møte der vi sammen med en hel masse andre frivillige organisasjoner skal diskutere hva er det Norge burde gjøre bedre når det gjelder menneskerettigheter i forbindelse med en høring som jeg skal si noe om et lite øyeblikk. Fordi gjennom dette systemet så har verden lov til å stille spørsmål til Norge. De har lov til å stille veldig sterke, skarpe spørsmål, og de har krav på svar, og de har krav på innsyn i om vi faktisk har fulgt opp det vi sier vi skal gjøre. Slik at her er det et viktig element, og her bør vi, det må vi ikke glemme. Og det er i den forbindelse at sivilt samfunn også kommer inn som så viktig. Fordi hvis en person, la oss si en kineser, eller en amerikaner, eller en kolumbianer, sitter i en komité og skal si noe om Norge. Ja, hva vet de om Norge? Jo, de vet selvfølgelig det de kan lese av norske rapporter. Norge er ikke den verste i klassen når det gjelder å skyve under teppet problemer. Norge er ganske flink til å erkjenne problemer, det skal sies. Men ikke desto mindre så er det viktig at denne komiteen, de komiteemedlemmene får alternativ informasjon. Og hvor får de den fra? Blant annet fra sivilt samfunn. Blant annet fra Norsk Psykologforening. Blant annet fra studentorganisasjoner som sier, hør nå her, her gjør Norge noe annet enn det de sier de skal gjøre. Dette er såkalte alternative eller skyggerapporter. I disse dager forbereder Norge sin presentasjon av sin rapport i Genève, i noe som heter UPR, Universal Periodic Review. Det er masse forkortelser i FN-systemet. Poenget er at Norge skal si hva vi gjør, og Norge kommer til å fortelle hva de har gjort på følgende områder. Vold og overgrep mot barn, kvinner og voldtekt, varetekt i norsk fengsler, asylbarn. Alle disse sakene her er eksempler på områder hvor norske myndigheter skal si her gjør vi en jobb for å bedre sikkerheten, beskyttelsen på disse områdene. Og dere ser, det er ganske psykologi- og helserelatert. Hvis dere tenker bare på det dere har hørt i dag, så vil jo dette komme inn i nesten alle disse sakene. Og dette er norske myndigheter på høyeste departementalt og regjerings- og departementalt nivå, ja, som skal forklare disse forholdene i Genève om en stund. Og da er det viktig at det samtidig foreligger en såkalt skyggerapport eller alternativrapport som sier
Jo, her er mye bra, men det er ikke bra nok. Vi må gjøre noe mer. Så, for å komme da til den siste utfordringen, hva kan psykologer gjøre med dette? Og jeg håper at jeg har latt det skinne gjennom hele veien, at vi kan i grunn gjøre ganske mye. I korthet mener jeg vi må reise følgende krav. Vi er nødt til som psykologer å vite om hva er menneskerettigheter, hva er systemet, og hva er det som kan beskytte menneskerettighetene. Det er det ene. Så må vi på hver eneste måte, hva vi gjør på jobben, være med på å sikre at menneskerettighetene respekteres. For eksempel er det slik at vi har at folk blir liggende for lenge i remmer. Bruker vi for mye tvang? Eksempler på kritikk som jo da har kommet frem i norske sammenhenger flere ganger. Vi må si fra når det er brudd. Vi må protestere, og vi vil også kunne delta i den offentlige debatten med utgangspunkt i psykologisk kunnskap, og det er det som er viktig her. Ikke at vi skal bli menneskerettighetsaktivister som sådan, men at vi skal hente frem det psykologiske grunnlaget, kunnskapen for dette. Vi må motvirke at psykologer og psykologisk kunnskap misbrukes. Vi vet at det har vært fagfolk inne i forbindelse med utvikling av såkalte effektive, som ikke er effektive i det hele tatt, bare grusomme, torturmekanismer. Psykologisk tortur, slik vi kjenner det, er helt opplagt basert på psykologisk kunnskap, og dette er misbruk, og det er et eklatant brudd med enhver etisk og menneskerettslig kunnskap. Vi må bidra til å forebygge og forhindre vold mot barn, unødig tvangsbruk, isolasjon og så videre. Og vi må bidra til psykologisk hjelp til utsatte personer. For fravær av hjelp, altså unnlatelsessynder, er nemlig også et brudd. Og vi må bidra til å rapportere i forbindelse med høringer av Norge. Så jeg håper jeg gjennom dette kan i hvert fall ha antydet at her er det mange muligheter. Verden er svær, menneskerettighetsfeltet er stort, menneskerettighetsbruddene er mange, men mulighetene for å delta er store. Og jeg har også lyst til å avslutte med å vise til en webside, og det ligger noen kort rundt her som jeg foreslår dere kan ta med dere hjem. Og der er det masse informasjon om menneskerettigheter og helse, og jeg håper at dere vil se litt nærmere på dette. Så da vil jeg få lyst til å si takk for meg, og lykke til videre i løpet av dagen og studier. Spørsmål, kommentarer til dette temaet? Noen som tør? Okay. Har det en del nye ting? Altså, har det tenkt på en måte hvor nær oss dette med menneskerettigheter egentlig er? Det er ikke bare der ute. Det betyr ikke at hvis jeg dytter til et menneske begår jeg et menneskerettighetsbrudd. Det betyr det ikke. Det betyr at jeg er frekk og kanskje til og med gjør en kriminell handling. Menneskerettighetsbruddet blir det først i det øyeblikket norske myndigheter unnlater å protestere og si til meg, Nora, nå, dette må du ikke gjøre. Hvis de unnlater det, ja, da er vi over på menneskerettighetsbruddsiden. Men veldig spennende å høre om dere har noen kommentarer eller spørsmål. På hvilken måte kan norske psykologer og kanskje Norsk Psykologforening bidra internasjonalt på det feltet her? Ja, for det er jo viktig. For det jeg snakket om var jo hvordan vi kunne bidra til å styrke menneskerettighetssystemet i Norge. Internasjonalt så kan vi la vår stemme bli hørt veldig tydelig. Det gjelder å samarbeide med andre organisasjoner, andre psykologorganisasjoner. Det gjelder å bidra med kunnskap. Bidra også til å si noe om at denne type hendelser som skjer der og der, gir alvorlige psykologiske problemer, og kanskje også bidra til å støtte organisasjoner lokalt som jobber med disse tingene. Mange organisasjoner, det er jo psykologer i dag, som blir arrestert, blir forfulgt, blir utsatt for alvorlig trakassering fordi at de jobber med mennesker som myndigheter oppfatter som farlige og problematiske. Det å sette lys på det, det å tilby seg samarbeid og assistanse, er en viktig ting å gjøre. Så kan vi selvfølgelig da bidra på andre måter, litt høyere i systemet, ved å bare både være medlemmer og bidra aktivt inn i slike ting. Men jeg ser på som det å skjønne betydningen av at vi også har et kollegialt fellesskap, det å ha kontakt med helsearbeidere rundt omkring som jobber med krig. Jeg har selv hatt mulighet for å kontakte personer som jobber med kvinner som har vært utsatt for krigsvoldtekter, for eksempel. Bare det å bli lært opp, få kontakt, være med på å rapportere at dette skjer, er små, men ganske viktige skritt. Ikke minst for dem det faktisk gjelder, altså de som er rammet av de grusomste menneskerettighetsbruddene. Så takk for det var fint at du fikk anledning til å si noe om det. Som dere nå får inntrykk av, så spenner psykologifaget om veldig mye forskjellig. Og neste foreleser er Hanne Brorson.
Hun er utdannet psykolog, har arbeidet med rusbelastet ungdom og nå stipendiat på doktorgradsprogrammet ved Psykologisk institutt, hvor hun blant annet studerer hvorfor det er så vanskelig å slutte å ruse seg, og hva som gjør at så mange rusmisbrukere avslutter behandlingen før den er ferdig. Hun samarbeider med kolleger både på universitetet og innen behandlingsfeltet, og hun har en høyt prissatt undervisningsfunksjon på instituttet vårt. Forklaringen på hvorfor folk ruser seg, og kunnskap om hvilke behandling som virker, og for hvem, er sentralt hos oss. Temaet er viktig ettersom rusmisbruker et av de mest utfordrede enkeltbidragene til psykiske helseplager i vårt samfunn, som vi hørte ved første foreleser, både for den enkelte, hans eller hennes familie, men også for storsamfunnet. Vi har bedt Hanne oppsummere hva vi vet om hvorfor ikke alle har like god effekt av behandlingen som samfunnet tilbyr, hvorfor noen slutter, basert på siste 20 års forskning, og alt skal skje på under 20 minutter. Så vær så god, Hanne. Takk skal du ha. Rusavhengighet er et av de største samfunnsproblemene vi har i verden, og også i Norge. Og all forskning tyder på at pasienter som fullfører rusbehandling, de får mye bedre liv enn de som ikke fullfører rusbehandling. Og det å ikke fullføre rusbehandling, det er det vi kaller for drop-out. Så hvorfor dropper pasienter ut av behandling? Dette er et kjempeviktig spørsmål, så derfor har også veldig mange forskere jobbet med å finne svaret på dette. Og det er da forskningen som har blitt gjort på dette de siste 21 årene. Jeg nå skal sammenfatte for dere. Og dette er da basert på nesten 200 000 pasienter, som er fordelt på 122 ulike studier. Og i løpet av disse 122 forskjellige studiene så undersøker forskerne mange forskjellige risikofaktorer. Den risikofaktoren som blir desidert mest studert, det er alder. Mange forskere har lurt på, er det sånn at det å være yngre gjør deg mer sårbar for å droppe ut? Eller er det de som er eldre? Det store flertallet av forskere finner at dette her har ingenting å si. Så er det noen som finner at det har noe å si. Og da er det de yngre som strever litt mer med å fullføre rusbehandling. Så det er et funn, men det er ikke et viktig funn. Så hvilke andre faktorer har vi? Hva med kjønn? Halvparten av alle forskerne har lurt på, er det sånn at kvinner er mer sårbare for å droppe ut? Eller er det menn? Nesten alle sammen fant at dette hadde ikke noe å si for å droppe ut. Og de få som fant, der var det 5 stykker som fant at det var det å være mann som var en risikofaktor. Og så var det 5 stykker som fant at det var det å være kvinne. Så det betyr er at kjønn er ikke en risikofaktor for å droppe ut. Men utdanning da? Og dette kan vi ta kjapt. Utdanning er bra for mye, men det har ingenting å si for drop-out. Sivilstatus da? Kan det ha noe å si om du er i et forhold? Eller om du er singel? Ja, noen nikkes det litt her. Nei. Jeg har også gjettet på det. Men nei. Hva da med diagnose? Og det forskerne lurte på da var, er det sånn at det å ha en symptomlidelse øker faren for å droppe ut? Eller er det det å ha en personlighetsforstyrrelse som øker faren? Og dette er en veldig vanlig inndeling av psykiske lidelser. Blant symptomlidelsene så finner vi for eksempel angst og depresjon. Dette er lidelser som gjerne starter ganske brått og har en relativt kort varighet. Mens personlighetslidelsene, det er en type psykisk lidelse som man utvikler over ganske lang tid, og som har med uhensiktsmessig trekk i personligheten å gjøre. Så fant forskningen noe her? Ja.
De fant at antisosial personlighetsforstyrrelse, dette den personlighetsforstyrrelsen som Hollywood elsker å lage film om, den personlighetsforstyrrelsen øker sårbarheten for å droppe ut. Kognitiv funksjon. Vet dere hva kognitiv funksjon er? Noen vet, noen vet ikke. Akkurat nå så bruker dere kognitive funksjoner. Altså for at dere, altså nå har dere oppmerksomheten rettet mot meg. Og det en kognitiv funksjon. Og dere forstår, gjenkjenner ordene jeg sier og skjønner innholdet i de. Og så husker dere det jeg har sagt. Dette eksempler på kognitive funksjoner. Alle studiene som undersøkte dette fant at det var en sammenheng mellom lavere kognitive funksjoner og økt fare for å droppe ut av rusbehandling. Og det kanskje ikke så overraskende. For når man tenker på hva rusbehandling er, så ikke det å ta en pille. Rusbehandling handler om å lære seg nye strategier for å mestre russug og for å mestre følelser som man kanskje har ruset bort over lang, lang tid. Og dette krever masse oppmerksomhet, masse konsentrasjon og hukommelse. Og det nettopp de kognitive funksjonene som pasientene som droppet ut strevde med. Motivasjon. Jeg har jobbet i rusbehandling. Og dette her en faktor som vi veldig opptatt av. Og når pasienter dropper ut, så forklarer vi det veldig ofte med motivasjon. Pasienten var ikke motivert. Eventuelt pasienten ble mer motivert for å ruse seg. Så dette vi opptatt av. 9 studier undersøkte dette. Og bildet ganske sprikende. 4 studier fant at dette hadde ingenting å si. 3 av studiene fant at det var det å ha høyere motivasjon som økte faren for dropout, mens 2 studier fant at det var lavere motivasjon. Så her jo bildet veldig uklart. Det kanskje ikke så rart, for motivasjon jo en relativt fleksibel egenskap. Altså, det ikke så som kjønn. Altså, vi har jo samme kjønn fra den dagen vi blir født til den dagen vi går i grava. Mens motivasjon, ikke sant, den kan endre seg. Så det å prøve å på en måte ta et sånt stillbilde av motivasjon, for så å se om det har en sammenheng med et valg du tar uker, kanskje måneder senere, det gir kanskje ikke så god mening. Okay, alle de faktorene som jeg nå har snakket om, de faktorene som forskning har undersøkt aller mest. 91% av forskningen har gått med på å se på disse her. Og det de faktorene har til felles, at de handler om pasienten. Langt færre studier har sett på behandlingen. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere gjennom de faktorene nå. Behandlingsmetode. Dette en faktor vi som psykologer veldig opptatt av. Ikke sant? Det sånn at den metoden bedre enn den metoden? Dette krangler vi om. Det derfor jeg har valgt disse to kjekke herrene her. De grunnleggere av 2 av de mest kjente behandlingsmetodene i psykologi. Det ene Aaron Beck, kognitiv terapi, var han grunnlegger av. Og så det Freud, grunnlegger av psykoanalysen. Men forskningen har ikke vært like engasjert i dette her. Bare 6 studier undersøkte om metoden kunne ha noe å si for om pasientene droppet ut mer eller mindre. Og da var det sånn at ingen så på Freud. 4 stykker undersøkte kognitiv terapi og fant at det i hvert fall ikke økte dropout. Dette hadde vært interessant å høre mer om, men da trenger vi mer forskning. Okay. Neste faktor handler om allianse. Allianse handler om forholdet mellom terapeut og pasient. Og forskning viser at dette det mest virksomme i psykologisk behandling, og mange ganger også i medisinsk behandling. Og dette kan sammenlignes litt med det forholdet mellom lærer og elev. Jeg vil tro at de fleste her har opplevd å ha en lærer som de liker bedre enn de andre lærerne. Skjønner bedre metoden læreren bruker for å lære bort ting. Synes det nyttig. Og opplever kanskje at denne læreren vil meg vel. På psykologispråket så vil vi da si at dere har høy allianse med denne læreren.
6 studier undersøkte om allianse kunne ha noe å si for dropout. Og alle studiene fant at der pasienten hadde lavere allianse med sin terapeut, økte faren for å droppe ut. Så dette veldig lovende. Men vi trenger mer forskning. Så det behandlingsnivå. Behandlingsnivå det handler om hvor du får behandlingen din, og hvor mye behandling du får. Hvis det sånn at du etter skole eller jobb går på et kontor og får terapi, så snakker vi ofte om poliklinisk behandling. Mens hvis det sånn at du flytter inn på en institusjon, der du store deler av dagen din går med til å få psykologisk behandling, så snakker vi om døgnbehandling. 4 studier så på dette, og de fant at det var en økt risiko forbundet med å få terapi poliklinisk. Ja, det økte dropout. Men igjen, dette for få studier, men det en interessant tendens. Behandlingslengde. For i rusbehandling er det sånn at behandlingslengden varierer enormt. Altså vi snakker om fra noen uker til noen år. Og det jo rimelig at det tenker seg at det vil gjøre noe med innstillingen om du får tildelt en behandling som skal vare fryktelig lenge, eller om den skal vare kort. Men bare én studie var interessert i dette. Og den studien fant at det å få tildelt lang behandlingstid gjorde at pasientene droppet ut på tidligere tidspunkt. Pasienttilfredshet. Forskning tyder på at det er pasientenes vurdering av hvor nyttig behandlingen er, som har en sammenheng med hvor vellykket behandlingen blir. Så dette er viktig. Men bare 3 studier undersøkte dette. 2 av studiene fant en klar sammenheng mellom pasienttilfredshet. Når den var lav, så droppet pasientene ut. Så for å oppsummere, på tvers av tid, 21 år, på tvers av land, på tvers av behandlingsprogrammer, så er det altså disse 4 faktorene her som gjør seg gjeldende. Og det er nyttig, altså fra et behandlingsperspektiv, så er dette nyttig informasjon, fordi dette er ting vi kan hensyn ta. Samtidig så er det et annet viktig poeng her å ta med seg, og det er det at det har blitt forsket, gjort så mye forskning på hva er det som feiler pasienten som dropper ut av behandling, samtidig som det har blitt forsket så lite på hva er det som feiler behandlingen pasienten dropper ut av. Det blir litt som hvis, hvis ikke det gikk så bra i Norge, og så skulle politikerne snu seg til hverandre og si hva er det som feiler denne befolkningen? Og ikke se på det politiske systemet. Eller. Så vi vet allerede masse om pasienten. Den spennende veien videre nå er å se på behandlingen. Her kan det ligge en nyttig og viktig informasjon som vi kan bruke for å forstå dropout bedre, og for å kunne forebygge det. Ok, takk for meg. Gjøres det noe konkret for å hindre dropout nå, når man har all denne forskningen? Hva gjør man med den ja, hva i dag? Hva man gjør med denne forskningen? Ja, i dag nå, for eksempel. Hva gjør man i behandlingsrommet i dag for å bedre denne dropout-situasjonen? Ja, det er et kjempegodt spørsmål, og det varierer jo veldig mye, så her har ikke jeg noe godt svar, fordi det tror jeg vil variere fra behandlingssted til behandlingssted. Men det jeg kan si noe om er at på bakgrunn av disse funnene her, så gir det noen indikasjoner om hva man bør være mer opptatt av. Og det er jo for eksempel tilpasse behandlingen til de som har kognitive problemer. I stedet for å ha 90 minutters gruppeterapi for de som har oppmerksomhet og konsentrasjonsvansker, kanskje redusere det til et kvarter. De som har problemer med å forstå ord blir litt borte, bruker mer bilder. Og hele tiden være opptatt av alliansen. Men det betyr at vi som terapeuter og behandlere er nødt til å se på oss selv når ting ikke går så bra. Så i stedet for å være opptatt av denne motivasjonen, ikke sant, som, nå er ikke pasienten så motivert, så må vi kanskje rette fokus mot relasjonen. For det er også noe vi kan ta tak i, og noe vi kan påvirke. Flere spørsmål? Ja.
Jeg lurte på om personlig økonomi kan ha noen påvirkning på pasienten. Ja, det er veldig spennende. Ja, hva tenker du? Det må jo ha det. Ja. Tenker jeg. Jeg kan ikke svare på det, for det er ikke en av de risikofaktorene som jeg har undersøkt når jeg har gått gjennom den litteraturen. Men det hadde vært interessant å høre noe mer om. For du tenker at det gjør deg mer sårbar for å droppe ut? Ja, på hvilken måte da? Du har kanskje ikke like mange muligheter for visse type behandlinger. Ja. Jeg tror du må gjette svaret. Jo, altså du tenker det med økonomi gjør at du får råd til en bedre type behandling. Ja, som er bedre til å holde på deg som pasient. Ja, det er mulig. Det hadde vært spennende å vite mer om. Ja. Mulighetene for å kontakte han med de spørsmålene der han sitter og grubler på når han kommer hjem, går på e-postadressen hennes. Neste foreleser er Anders Fjell. Han er psykolog og forsker på hjernen. Og så han arbeidet inn i helsevesenet en periode, spesielt i forhold til mennesker med hjerneskade eller mistanke om hjerneskade. Men han har viet livet sitt, kan det virke som, sammen med sin kollega og ektefelle Kristine Valhovd, til forskning på hjerneutvikling hos i utgangspunktet friske personer. Han har Norges største og i verdensmålestokk også en betydelig samling av hjerner. Ikke hjerner på glass, men bilder av hjerner. Men også bilder av hjerner tar mye plass og kan måles og veies på en rekke ulike måter. Så omfanget av den bildesamlingen hans er ufattelig stor. Skal vi høre mer om. For å skjønne hva bilder betyr, så må de settes sammen med funksjon. Hvordan henger tykkelsen på hjernebarken sammen med endringer i mentalfunksjon? Dette er viktige spørsmål som bærer i seg kimen til å forstå tiltak som kan forhindre lidelser vi kunne vært spart for. Anders og Kristine har hver for seg fått store beløp både fra Forskningsrådet i Norge og fra EU til å finne ut av hjernens betydning for mentalfunksjon. Og i dag så skal Anders fortelle oss hva som skjer med hukommelsen etter hvert som vi blir eldre, og hva vi kan gjøre med det, ikke minst det siste. Vær så god, Anders. Takk, takk. Jeg heter Anders Fjell, og jeg skal snakke til dere om hukommelse. Er det en... Der har vi det. Så hva er hukommelse? Når vi opplever ting, så kan vi senere hente frem igjen de opplevelsene som vi hadde. Det er hukommelse. Sånn at når vi for eksempel opplever noe som barn, så kan vi senere, la oss si når vi ser et bilde av den opplevelsen, huske hva som faktisk skjedde, hente det minnet frem igjen. I det tilfellet her, så er det en college-student som kan huske at da han var liten, så hadde han opplevelse sammen med faren sin. Problemet i det tilfellet her var at det bildet som ble vist til college-studenten var av faren og han selv i en luftballongtur, som aldri naturligvis skjedde. Med Photoshop så kan man lure folk til å hente frem minner som ikke har eksistert. Det interessante er at når en student eller en deltaker får se et sånt bilde, så vil mange klare å faktisk huske hva som skjedde i den situasjonen. De henter frem informasjon, de kan utbrodere historien i stor detalj. Like stor detalj som når man henter frem et vanlig minne. Når de senere får høre at dette minnet var ikke sant, det har aldri skjedd, så vil mange nekte for det. Fordi det er blitt en del av det de oppfatter som sin egen hukommelse. Hvorfor er det sånn? Et annet eksempel. I 1986 så var det en utskytning av en romferge i USA. Challenger-fergen. Og for første gang så skulle man ha med folk som ikke var astronauter. Det var en skolelærer som fikk være med, som det er bildet der. Som akkurat ble borte. Kan vi ha de powerpointene på? Kjempefint. Og dette var overført på TV for første gang, live-overføring, en kjempenasjonal begivenhet. Kort tid etter oppskytning så skjedde dette. Hele romfergen eksploderte. Forferdelig tragisk, og folk satt og så dette direkte overført på TV. Da var det noen psykologer, blant annet Ulrich Neisser, en av de grunnleggerne av den kognitive psykologien, så sitt snitt til å undersøke hvordan folk virkelig koder inn og husker en sånn dramatisk hendelse.
Og han gikk ut og spurte studenter på universitetet like etterpå, hva, hvordan opplevde dere dette her? Hva var det som skjedde? Hva, hvordan var dere i den situasjonen da ulykken skjedde? Dette for eksempel noe en student forklarte i januar 1986 rett etter ulykken. I was in my religion class and some people walked in and started talking about the explosion. I didn't know any details except that it had exploded and the school teacher students had all been watching, which I thought was so sad. Then after class, I went to my room and watched a TV program talking about it and got all the details from that. En beskrivelse av hvordan denne personen opplevde ulykken. Så spurte de samme personen igjen i september 1988, altså 2,5 år etterpå. When I first heard about the explosion, I was sitting in my dorm room with my roommate and we were watching TV. It came on a newsflash and we were both totally shocked. I was really upset and went upstairs to talk to a friend of mine and then I called my parents. Samme person, samme hendelse. De har ingenting med hverandre å gjøre. Dette en helt annen historie. Så hvorfor er det disse tingene skjer? Det en kjerne her som det samme. Det Challenger-ulykken, noe som skjedde. Men detaljene rundt har blitt helt forskjellig. Grunnen til det at hukommelse ikke en faktisk gjengivelse av hva som har skjedd i virkeligheten. Vi koder inn informasjon, altså vi tar opplevelsen og legger den i hjernen, og så når vi henter den frem igjen, så må vi rekonstruere den. Vi må hente den frem på nytt, vi må lage minnet på nytt, sånn at det blir en levende hendelse for oss. Og i den prosessen så kan ny informasjon gjøre at vi henter frem et minne som ser veldig annerledes ut. Vi har funnet ut i de siste årene at det faktisk de samme strukturene i hjernen vi bruker når vi henter frem et gammelt minne, og når vi forestiller oss noe som aldri har skjedd, men kanskje kan komme til å skje i fremtiden. Disse områdene som dere ser her veldig aktive. Hvis man prøver å huske noe som skjedde sommerferien i forfjor, og de like aktive hvis man prøver å forestille seg hvordan neste sommerferie kommer til å bli. Vi har altså et felles nettverk i hjernen som har med både forestilling og hukommelse å gjøre. Og det mange grunner til det. En grunn at det veldig økonomisk. Hvis dere skulle husket alt dere opplevde hele dagen, så ville hjernen deres bli fullstendig full. Det ville bryte helt sammen. Av det dere har opplevd til nå i livet, de siste 10 årene, så husker dere kanskje 1 promille, kanskje, maks. Nesten alt dere opplever glemmer dere. Nesten alle dagene på skolen kommer til å bli en mørk grå masse. Dere kommer ikke til å hente noe av det frem igjen. En liten del man husker. Og det vi husker, forhåpentligvis, kjernen i minnet, de viktige, mens alle detaljene de blir borte. Så når vi da henter opplevelser frem igjen, så må vi fylle inn detaljene, og de kan da bli påvirket av informasjon vi senere får. Men det også en annen grunn til at det lurt å ha det på den måten, og det at hukommelse, en viktig funksjon i hukommelse, sånn utviklingsmessig, evolusjonsmessig, at vi trenger å vite om fortiden for å kunne forutse noe om hva som kommer til å skje i fremtiden. Og ved å ha et system som kan ta oss bakover i fortiden og fremover i fremtiden helt sømmeløst, en veldig effektiv måte. Så det å flytte seg selv inn i fremtiden og tilbake i fortiden ser ut til å være en mye av samme funksjon. Men det gjør også at vi kan få sånne hukommelsesfeil som jeg viste. Vi må konstruere hukommelsen vår hele tiden, noe som gjør at den noen ganger blir feil. Stort sett så husker vi ganske bra, ganske nøyaktig. Men vi kan noen ganger oppleve at vi husker ting som ikke riktig. For eksempel har man vist at ved skader i spesielle områder av hjernen, sånn som det dere ser inne i de røde ringene her, hippocampus, en struktur som ligger dypt inne i hjernen, den veldig viktig for hukommelse. Hvis man får skader der, så mister man også evnen til å kunne forestille seg fremtiden på en detaljert og rik måte. Så skader i visse områder av hjernen både hemmer evnen til å lære nye ting, huske fortiden, men også evnen til å forestille seg fremtiden. Altså et slags felles nettverk. Det ganske interessant. Så, hva kan vi gjøre for å bedre hukommelsen? Når vi studerer folk, så fungerer de veldig forskjellig. Noen husker veldig, veldig bra, noen husker mye dårligere. Og noen som husker veldig bra, det de som med i verdensmesterskapet i hukommelse. Dere var sikkert klare over at det var et verdensmesterskap i hukommelse. Vi har for eksempel et landslag i hukommelse. De har vi studert. Og de husker relativt bra. Her for eksempel de rådende verdensrekordene i hukommelse. Hvis vi for eksempel ser på numbers 15 minutes, hvor mange tall i rekkefølge klarer man å lære seg på et kvarter? Verdensrekorden 912. Det ganske bra. Et kvarter. Speed cards. Hvor lang tid bruker man på å lære seg rekkefølgen på alle kortene i en kortstokk? 21,19 sekunder verdensrekorden.
Man kort klarer lærer man seg på en time I rekkefølge, 1456. Dette ganske solid, altså. Verdensrekorden er å kunne gjenta tall I rekkefølge når man får lest opp ett og ett tall I sekundet. Skal vi se hva det står her? Spoken numbers 318. Jeg har testet noen hundre personer med akkurat den testen, og det beste jeg noen gang har sett har vært 9. Det kjempebra hvis noen av dere klarer 9, det ekstraordinært bra. Her vi også oppe I 900, eller hva det var. 318. Så hvordan får de til dette her? Dette fra hjemmesiden til Hukommelsesforeningen. Her står det, «None of the competitors traveling to London, der VM skal være, consider that they were born with a great memory, but they are able to demonstrate great feats of memory simply by using simple techniques and practicing enough. This is something you can try at home.» Poenget vi kan bedre hukommelsen vår voldsomt ved å bruke strategier. Og det det disse hukommelsemesterne gjør. For de synes det gøy, kom en bok for et par år siden, Moonwalking med Einstein. Den beskriver alle disse tingene her. En teknikk som brukes, og som beskrives her, for eksempel om man skal lære seg et tall. Hvis jeg skal lære 7, 9, 5, 4, veldig vanskelig å huske mange tusen tall. En vanlig måte å gjøre det på for disse hukommelsesverdensmesterskapene å assosiere 3 og 3 tall med en ting, sånn at 001 en hest, 002 en ku, 003 et hus, og så videre. Så det 999 sånne. Det litt jobb å lære seg det, men når du først har lært deg det, så må du ikke lenger huske et og et tall, men du husker at kua og hesten gikk bort til huset og spiste hatten til farmor, for eksempel. Da har du allerede 20 tall. Det et eksempel på en enkel teknikk. Og dette vi interessert I når vi studerer livsløpsendringer I hukommelse. Hvis dere ser de blå linjene, det sånn som det går med hukommelsen deres gjennom livet. Det går rett ned. Dere kan kanskje ha litt å gå på et par tre år, mange av dere ser litt unge ut, men I det dere begynner her omtrent, deretter det bare en vei. Og det skjer like fort hele tiden. Så det vi har jobbet med hva kan vi gjøre med dette her? Så vi har hatt eldre folk inne, så har vi lært med hukommelsesteknikker, drillet dem I hukommelsestrening, og etter 5 uker I tilfellet her, for eksempel, så ser vi at deltakerne får en ekstrem forbedring I hukommelse. Dette en ordtest vi har brukt. Folk husker 10 og 20 og 30 og sånn første gang. Etter å ha vært hos oss 5 ganger og hatt hjemmeoppgaver I tillegg, så husker de 50 og 60 ord. En kjempeforbedring ved læring av sånne teknikker. Og det interessante at når vi studerer hjernene deres før og etter at de har lært dette her, så ser vi at hjernebarken vokser, den blir tykkere I spesifikke områder, og nerveforbindelsen I hjernen blir bedre. Og jo mer hjernebarken vokser for enkelte deltakere, jo bedre blir hukommelsesforbedringen. Sånn at der vi ikke sånn endring I hjernen, så vi heller ingen forbedring I hukommelse. Og dette har også vært nyttig når vi ser på pasienter med hukommelsesproblemer, sånn som ikke har fått demens og sånn, men som 60, 70, 80 år og begynner å slite med hukommelsen. Vi ser at de som har store volymer av spesifikke hjernestrukturer, sånn som hippocampus som jeg nevnte, de lærer mer og får en bedre forbedring I evnen til å huske. Så det mye som skjer gjennom livet med hukommelsen, men også en god del man kan gjøre selv. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Har du noen daglige tips for å vedlikeholde hukommelsen? Om jeg har noen? Noen enkle daglige tips. Altså tips for daglig liv for å vedlikeholde hukommelsen. Det kommer litt an på om enn med daglig. Hvis man tenker på noe som mange opplever ofte, at de skal lære ting til en eksamen, for eksempel, så har vi masse tips. En enkel teknikk som har vært brukt siden grekernes tid, kalles Loki-metoden, eller Method of Loki. Sikkert mange som har hørt om det før. Og det noe som brukes veldig mye I hukommelsesport også. Man lager en mental reiserute, et sted man har kjent, for eksempel I huset sitt. Første sted kan være inngangsdøren, neste sted kan være gangen, tredje sted kan være kjøkkenet, fjerde sted stua og så videre. Man lager en rute med 10, 15, 20, 30 steder, litt avhengig av hva man skal huske. Og når man skal lære seg noe, så plasserer man tingene I de forskjellige stedene. Så om man skal huske for eksempel land I Latinamerika, så kanskje man plasserer Argentina ved inngangsdøra, Brasil I gangen og så videre. Så prøver man også å se et eller annet litt levende med dette her. Og når man har gått gjennom hele ruten og plassert alle tingene, så det mye lettere å huske etterpå. Blant annet, det flere grunner til det. En grunn at man bruker litt på mental innsats på selve innlæringen. Noe som veldig bra for hukommelsen. Man konsentrerer seg. En annen ting at det å ha litt sånn visuelle holdepunkter når man da lager,
veldig effektivt for bedre hukommelsen. For nesten alt dere kan og husker og vet, i hvert fall som litt, litt sterke minner, da, i et rom nær i verden ute et eller annet sted. Så ved å plassere det i en sånn reiserute, så forbedrer man hukommelsen. Så veldig mange vil ha effekt av sånne enkle teknikker som det der. Og det noe vi bruker for eksempel på til og med pasienter med hukommelsesproblemer, som blir utrolig mye bedre på å huske ting av sånne teknikker. Hvorvidt er nyttig for å lære å huske hva man skal kjøpe i butikken, eller lære å ta medisinen sin, eller lære å huske en avtale, det mer uklart. Men for å lære informasjon som man skal reprodusere, så det veldig effektive teknikker. Jeg leste nylig at en undersøkelse har bevist at mindreårige som drikker er, jeg tror det var 50% større sannsynlighet for å få demens før en alder av 65. Er det noen andre alternativer man kan i så fall ty til for å ikke få demens såpass tidlig? Jeg hørte ikke aller første av spørsmålet frem til... Altså, man sier at hvis man drikker som mindreårig, så øker sannsynligheten for at du får demens med 50% før en alder av 65. Men er det noen metoder du kan... Det er ingen grunn til å tro i det hele tatt. Nei, det er mange gode grunner til at dere ikke skulle drikke, men ikke at dere får demens. Jeg mente heller om det er noen liksom, metoder vi kan bruke for å bekjempe risikoen for å få demens. Ja. Det spørsmålet hadde jeg ikke ventet fra denne forsamlingen, faktisk. Når jeg foreleser på eldresenter og sånn, så får jeg mye sånne spørsmål. Men, ja, det er det. Men det er litt kjedelig råd. Vi kan skille mellom to. Hvis vi tenker Alzheimer-demens, som er den helt klart vanligste form for demens, så er det en form som man kan få ganske tidlig, som typisk folk kan få når de 50 og veldig tidlig egentlig demenssammenheng. Og den har en veldig sterk genetisk komponent, og forbud så har vi ikke så mye å gjøre med det. Men den formen de aller fleste får, den kommer når man slutten av 60-årene, 70-80, som kalles sporadisk demens, og den mye mer påvirkbar av ting man kan gjøre selv. Og de enkleste rådene å være god helse. Altså har man for eksempel dårlig regulert diabetes, høyt kolesterol, overvekt, alle mulige sånne ting som har med hjertesykdommer å gjøre, så øker sjansen masse for å få en type Alzheimer-demens. En annen ting, de som mentalt aktive, engasjert i samfunnet, har masse venner, sånne ting, de har også mye mindre risiko for å få demens. Litt årsak-virkningsforhold kan være vanskelig. Hvis man begynner å merke at man svekkes, så trekker man seg kanskje mer inn. Men det faktorer som ser til å være viktige. En sunn livsstil, både mentalt og fysisk, har en stor betydning for demens i høy alder. Ellers så har vi ikke noen veldig god behandling eller noen gode medisiner eller noe sånt, men når dere blir 70, så kan det jo godt være at vi har det. Da sier jeg tusen takk til Anders. Neste foreleser Bente Treen. Hun opprinnelig tannlege, men har vært interessert i en rekke viktige helsespørsmål. Ikke bare hull i tennene, og har i drøyt 20 år forsket på blant annet misbruk av rusmidler, på våre seksualviner, på helsegevinsten ved hest og ridning, for å nevne noe. Og hun stadig i media hvor hun uttaler seg om nettopp seksualrettferd og seksuelle problemer. Bente arbeidet i mange år ved Universitetet i Tromsø, hvor hun i tillegg til alt annet også fremstod som ekspert på kunnskapsformidling, eller kunnskapskommunikasjon, som hun vil vi skal kalle det. Hun vil nemlig gjerne være i dialog med den hun snakker med, og da er det nødvendig å lytte, ikke bare selv å snakke. Dette evner hun til gangs, også etter at Psykologisk institutt i Oslo kapret henne sydover. Hos oss vil hun blant annet være ansvarlig for å videreutvikle masterprogrammet vårt i psykologi. Så neste gang vi feirer jubileum, så vil det ikke bare være psykologer som står oppe og foredrar, også masteret. Samtidig som hun forsker og foreleser innen fagfeltet sitt. Til oss så skal hun advare oss om at når vi har sex, så kikker samfunnet på oss. Skummelt. Vær så god, Bente. Tusen takk for en hyggelig introduksjon. Ja, det jo en slags trekant da. Jeg lurte litt på hva jeg skulle kalle dette her foredraget. Men når to mennesker har sex sammen, så samfunnet alltid til stede som en tredje part.
Jeg skal komme tilbake til hvorfor det faktisk er sånn. Og så skal jeg si litt grann til dere om seksualitetens uttrycksformer. Her står en ganske vanlig kropp. En ganske normalt utrustet kropp til en dame som har fylt 50 år. Og når jeg ser ned på dere, så ser jeg ganske mange unge kropper som også er normalt utrustet. Vi fungerer på samme måte, og vi har evne til lubrikasjon, ereksjon og andre former som kommer av seksuell opphisselse. Det kjenner dere helt sikkert til, de fleste av dere. Men det som er fascinerende med seksualitet er i og for seg ikke kroppen i seg selv. Kroppen er en forutsetning. Men hva vi gjør seksuelt, hvordan vi gjør det, med hvem, når og hvordan, ja, det vet vi varierer mellom ulike kulturer og samfunn. Og over tid, tenk dere tilbake til år 1900. Den gangen var det pornografi hvis en kvinne viste anklene sine. I dag er jo det ganske latterlig. Vi fikk jo miniskjørtene allerede på 60-tallet, og nå er vi så vant til pornografi at de fleste av oss barberer oss nedentil, og de fleste av oss prøver nye former for sex, som for eksempel analsex. Men også innenfor ett og samme land og samfunn, som det norske for eksempel, så vil vi finne forskjeller i forhold til seksualitetens uttrycksformer mellom kjønn. Menn og kvinner gjør ikke helt det samme, og ikke det samme er helt tillatt å gjøre heller for menn og kvinner. Det er bare damer ennå som blir horer. Hvis mannfolk er horer, så er det gjerne satt inn i en ny sammenheng hvor det egentlig er litt snasent. Og så mellom ulike sosiale skikt i befolkningen. Arbeiderklassen oppfører seg ikke helt sånn som overklassen gjør. Det er mange små forskjeller, og samtidig så vil det innenfor en og samme kultur være ganske mange ting vi deler, og det skal vi se litt mer på. Noe av det som kjennetegner oss her oppe i Norden, det er at vi er annerledes. Jeg tenkte alltid det, at det var de andre, for eksempel franskmenn. Når jeg vokste opp, så var det liksom litt sånn franske åpninger. Det var litt fiffent og litt fint, så i Frankrike, der må de være eksotiske, tenkte jeg. Men det er vi her oppe som er ganske annerledes enn de nede på kontinentet og i USA. Og noe av det som kjennetegner oss, det er for eksempel at vi liker ikke det de på amerikansk kaller double standards, dobbelt moral. Og det betyr for eksempel at i vår kultur er det svært lav toleranse for utroskap. Utroskap er bedrag, utroskap er løgn, og det vil vi ikke ha. Vi har få tabuer mot nakenhet, og så har vi mange tabuer mot berøring i vår kultur. Så jeg bruker å si til studentene mine at hvis dere skal gjøre et annet menneske virkelig, virkelig forlegen, så nytter det ikke å kle av seg og løpe naken rundt omkring og vifte med puppene, for det har vi sett før. Det er ikke noe spesielt. Du er kanskje i nød for behandling av en annen art, men det er ikke seksuelt. Ikke med mindre det er inne på et lite soverom, og man har bestemt at man skal løpe rundt på den måten. Men det vi har mange tabuer mot er å ta på hverandre. Og nå kan dere jo bare kjapt ta oss og gå på nabomannen og gi nabomannen en klem. Fort! Stopp! Hvor lang tid var dere i berøring? Og så kommer det grusomste, og det er her dere kan slå til å gjøre folk riktig, riktig satt ut. Hvis du holder omkring noen, og så teller du langsomt til ti, og da vil du se et menneske som smuldrer opp foran øynene på deg, og da har du tatt rotta på han fullstendig. Det tåler vi ikke. Og dette er helt motsatt fra hvordan det er for eksempel i Middelhavet, hvor det å vise sole seg toppløs for den sakens skyld er seksualisert, mens det å holde rundt hverandre, ta på hverandre på den måten, er helt normalt. Så det er også noe av det som gjør oss ganske særegen i forhold til andre. Og så har vi en ting som også er spesielt for oss, og det er at vi er mer aksepterende, som ikke betyr at alt er lov, for ting er aldri alltid helt fritt, og alt er lov. Det skjer ikke.
men vi er mer tillatende overfor tradisjonelle undergrupper, undertrykte grupper, om du vil, i et samfunn, sånn at kvinner får større rett i vår kultur til å leve ut seksualiteten sin, og også ungdom. Ikke det at vi sier til ungdommer, go for it, hvor som helst, når som helst, med hvem, dette er bra for deg, vennen min. Ikke sant? Det gjorde de i en annen stillehavskultur, men det er alltid regler også der, for når man gifter seg, så skal man være monogam. Dette handler om at vi gjennom århundrer i vår kultur har laget oss en sterk ideologi om likhet mellom mennesker og grupper av mennesker. Så ideelt sett så skal menn og kvinner, ung og gammel, få lov til seksuelt å gjøre de samme tingene, og vi skal bedømmes på samme måte for det vi gjør. Og så vet vi, som jeg sa, alltid at det stemmer ikke helt. Men det fascinerende det er at over tid og gjennom ulike kulturer og samfunn, så er det sånn at de aller fleste av oss, vi har en tendens til å tenke om vår egen seksualitet, med mindre vi vet helt klart noe annet, at jeg er normal. Kroppen er normal, og så ser jeg på vennene mine, og så ser jeg at de mener omtrent det samme som meg, og vi gjør omtrent det samme, tror vi da selvfølgelig. Ergo, jeg er normal, og i forlengelsen av det, så er jeg ikke bare normal, men det jeg gjør, og hvordan jeg gjør det, er også helt naturlig å gjøre. Når jeg intervjuer folk, så er det veldig ofte en ting som kommer fram. Ja, men det er da helt naturlig, sier folk, at man gjør det sånn. Og så blir vi veldig sjelden konfrontert med de som har en annen oppfatning av hva som er normalt og naturlig å gjøre. Og så beholder vi forestillingene våre gjennom livet, oftest. Seksualiteten kontrolleres også i stor grad gjennom forestillingene våre om hva som er normalt og naturlig å gjøre. Vi engster oss for å falle utenfor denne store bolken av normalitet. Og det er kjempeeffektivt. Mye mer effektivt enn om vi hadde en masse lover i lovverket vårt som sa hva vi fikk lov til å gjøre og ikke gjøre. I USA har de masse lover. I ulike stater. Homoseksualitet kan være forbudt, bruk av dildo er forbudt i en stat, og oralseks er forbudt, selvfølgelig. Men her har vi en seksuell lavalder på 16 år. Lavest lavalder har de faktisk i Vatikanstaten, der er den nede i 11 år. Men vi kontrollerer seksualitet på en uformell måte gjennom angsten vår for å gjøre og være unormal. Og det er det mest effektive av alt. Så, på grunn av disse forestillingene om hva det er som er normalt og naturlig å gjøre, så er det da sånn at samfunnet er til stede og lager denne trekanten mellom oss. Og så skal vi se litt på i vår kultur da, hvilke meninger vi knytter til seksualitet, for den er ikke bare normal og naturlig seksualiteten. Den er god på visse vilkår, og så synes vi ikke det er bra på andre vilkår. Så hvis jeg sier til dere, er det ålreit med sex for pengenes skyld? Hvis man ikke får orgasme for eksempel, er det ikke da rimelig at man skulle ta seg litt betalt for det? Hæ? Nei, det vil vi ikke ha noe av. Det synes vi er umoralsk og noe skikkelig herk. Og det er sikkert narkomanien i bildet. Hva med sex for vennskapsskyld da? Nå bør det være noen som synes at det er greit. Yes! Yes! 19% av unge voksne sa de hadde sex sist gang med en venn. Men hva med sex for kjærlighetens skyld da? Hvis vi blir simpelthen så beruset og betatt en kveld, er det ålreit da å hoppe til køys? Få høre. Ja! Ja! Den gode seksualiteten, for den er normal og den er naturlig, og så er den god og vi elsker. Og dette deler vi med folk fra hele den vestlige delen av verden. Og det er sånn at forelskelse og kjærlighet, eller i dag så sier vi jo at vi ble så betatt, for det er litt sånn lavmål å si man ble forelsket, da har du ikke helt grepet på det, men er du betatt, da har du alt innabords. Så, vi samhandler seksuelt når vi er forelsket, kjærlighetsmotivet,
Og så er det det andre da, at sex er ikke bare en fysisk aktivitet, ikke sant? For å si det sånn mellom oss, vi knuller fordi vi er forelsket, og fordi vi nå har knullet, så elsker vi. Vi samler oss seksuelle erfaringer gjennom et visst mønster. Vi begynner med lett petting, tungekyssing, så famler vi litt på hverandre under BH-stropp, kjenner på muskler, og så ned i buksa. Og så i vår kultur kommer da samleie, da er det plutselig av med alle klærne, og etter at vi har debutert med det, så begynner vi med mer avansert petting, som for eksempel oralsex. Så dette er standardrepertoaret til unge mennesker i dag. De store kjønnsforskjellene vi ennå finner, det handler om når vi begynner å onanere, og når vi får orgasme. Og gutta begynner sånn i snitt når de er 12,5 år gamle å onanere. Og da er det ikke bare å ta bittelite grann på seg selv, men da er det mer sånn at man skrider litt til verket og jobber med saken. Og etter et halvt år så får han sin første utløsning. For jentene så begynner vi først 2,2 år etter gutta. Vi henger litt bakpå der. Vi har ikke den samme tillatenheten til vår seksualitet og det å utforske vår kropp seksuelt. Men det vi har er en masse føringer fra samfunnet på at vi skal sette grenser og si nei. Og det er noe vel og bra, men jeg tenker, hvorfor kan vi ikke først lære oss å si ja? Nemlig ved å finne ut av hva som er bra for oss, hva vi liker, hva som er godt for oss. For da er vi nemlig mye bedre i stand til å ta ansvar for oss selv og beskytte oss mot konsekvenser av sex som vi ikke vil ha. Uønsket graviditet, for eksempel. Ja før nei. Debutalderen i Norge er høyere enn vi ofte får inntrykk av gjennom media. Guttene er nesten 18 år, og jentene er 17 år, og den debutalderen er stabil siste 10 år. Hvis vi ser på mønstre for hvordan vi lærer oss sex, så kan vi dele ungdom inn i 4 grupper. Og her har vi det aller vanligste når vi ser på ungdom som er mellom 15 og 16 og et halvt år gamle. Hvis vi ser på de, så er det vanligste at man har onanert, og så får man etter hvert erfaring med samleie. Her er ungdom fulgt over 1,5 år. Så du ser at kurven går bratt oppover både for gutter og jenter, og dette er normativt. Dette er helt vanlig utviklingsmønster. Et annet mønster som er vanlig, det er at man har onanert, men ikke hatt samleie. Den går tilsvarende ned over tid, fordi de fleste etter hvert får samleieerfaring. Og så er det noen som ikke har onanert og ikke har hatt samleie, enda man begynner å nærme seg det tidspunktet hvor man burde ha hatt det, fordi alle andre har hatt det, for eksempel. Det er også helt normalt. Og det vi vet er at noen velger å avstå fra å ha sex, av religiøse grunner, for eksempel. Man vil vente til man gifter seg. Andre igjen savner det vi kan kalle et seksuelt perspektiv som handler om å lære seg seksuelle koder, lære seg å lese de kodene som ligger i en kvinnekropp, for eksempel. Hvis jeg trekker skjørtene opp såpass mye, da er det mye mer seksualisert enn hvis jeg lar det være så langt ned, eller hvis jeg hadde hatt helt ned der, for eksempel. Vi kan disse kodene, vi vet hva disse kodene er, og noen lærer seg de ikke og blir dermed ufrivillig. Sånne som ikke har sex. Og så har vi en avart, og det er nesten bare jenter. Det er jenter som har samleieerfaring, men som ikke tar på seg selv. Og det som karakteriserer denne lille gruppen er for det første at de avviker fra majoriteten på sentrale og viktige psykologiske faktorer. For eksempel, de har et fryktelig dårlig selvbilde. Jeg er mislykket, sier disse jentene. Når vi spør dem om følelser knyttet til seksualitet, så synes de heller ikke at sex er noe godt. Men de er i parforhold med ganske mye eldre gutter, og de har en livsstil akkurat som en voksen har. De drikker, de røyker, de står på, for å si det sånn.
Og denne lille gruppen en veldig, veldig sårbar gruppe unge jenter som krever spesielle ressurser først og fremst fra helsesøstre, som de som oftest møter de jentene. De krever noe helt spesielt. De fleste av oss, vi skaffer oss erfaring gjennom prøving og feiling, og vi klarer oss bra. Men så har vi denne lille gruppen ungdom, og de trenger samfunnets omsorg og ikke samfunnets fordømmelse. Fordi de ofte blir utsatt for noe de ikke trenger, som overgrep, traume, avvisning og ydmykelser. Og så trenger disse ungdommene også omsorg fra samfunnet, fordi de ikke får det de trenger, som handler om et godt hjemmemiljø. Omsorg fra foreldre og nære rundt dem, for eksempel. Det var det jeg hadde å si. Ok, hei. Jeg bare lurer på om du tror at pornografi har en økt, på en måte, at den gruppen jenter og kvinner du snakker om som har dårlig selvtillit, om pornografi med på å på en måte, gjøre det mer? Altså at de får dårlig selvtillit av det? Nei, det tror jeg ikke. Kvinners bruk av porno ofte knyttet til partners bruk av porno, i hvert fall heteroseksuelle kvinner. Sånn at kvinner ikke primære de som oppsøker pornografi. Hvis kvinner ser porno, så gjør de det ofte sammen med partneren, og det partneren som skaffer til veie pornoen. Så det klart, altså, vi lærer av pornografien, det gjør vi, men ikke av den art som du nevner der, sånn. Har du noen informasjon om hvor mange jenter som regelmessig bruker pornografi? Det husker jeg ikke i farten, men det har jeg. Det spørs også hva du mener med regelmessig. Samme det, sånn cirka. Nei, altså, det en veldig, veldig lav prosentandel ungdom overhovedet, eller unge voksne som bruker pornografi hyppig. Det som oftest noe som skjer 1-2 ganger i året. Ikke menn heller? Jo, menn bruker mer porno enn kvinner. Men unge menn, mener jeg? Ja, men jeg husker ikke tallene, jeg beklager. Neste foreleser professor Carl Halvor Teigen, eller professor emeritus, som det heter i våre kretser. Det vil si han pensjonist, men jobber som før, alene og sammen med andre. Spørsmål som interesserer ham, uten at vi trenger å betale ham. Det en god deal. Han i en alder den eldste, men i sin klart hjemmehørende blant de spørrende unge. Han også den som på den mest pedagogiske måten kan forklare uforklarlige saker innen psykologien slik at de blir forståelige. Hans forelesninger på bachelor- og masterprogrammet i beslutningspsykologi vidgjetende. Noen av dere kjenner Kahneman, som fikk Nobelprisen for ikke så lenge siden, og som hevder at vi mennesker har en tendens til å tenke feil når vi svarer raskt, uten å tenke, fordi vi tror vi vet, og at det kan lønne seg å tenke seg om både 1-2 ganger. Carl Halvor griper fatt i hverdagens tilsynelatende trivialiteter, og viser hvordan man skal gå frem for å forstå verden og skape mening i tilværelsen. Og han vil opplyse oss om hvor sanne våre sannsynligheter og hvor sikre våre beslutninger Vær så god, Carl Halvor. Du verden, her det mange folk. Det temaet jeg skal ta opp nå, som Kjetil så vidt kom inn på, det kanskje ikke av det dere venter først og fremst at psykologer skal beskjeftige seg med, nemlig sannsynligheter, bedømmelser, beslutninger og sånne ting, men vi der også. Dette her ikke bare ting som man kan overlate til statistikere, fordi at vi med på dette alle. Vi tenker i sannsynligheter, vi foretar beslutninger. Vi ofte usikre på ting. Og der det. Både det som har skjedd, vet vi ikke alltid. Vi vet ikke hvem som drepte den og den. Vi vet ikke om de som står i historiebøkene helt sikkert eller ikke. Vi vet enda mindre om fremtiden, selvfølgelig. Hvordan skal det gå hvis jeg melder meg på et studium? Hvordan skal det gå hvis jeg leser en bok? Hvordan skal det gå til eksamen? Vi har veldig mange ord for dette der. Vi snakker om
at de håper på noe, vi snakker om at det en sjanse for noe, mulighet til noe risiko. Vi har en mistanke til et eller annet. Vi sier kanskje, vi sier 50-50. Vi sier det store sjanser for noe, og vi sier at noe nesten sikkert. En vrimmel av ord her. Med et felles navn så har man jo i hvert fall innenfor statistikk og matematikk og sånt, og sagt at det grader av sannsynlighet for disse tingene. Og det et tema som viktig for både store og små beslutninger. Nå det ikke bare vi som snakker om sannsynligheter og sjanser og muligheter og sånt, men det gjør jo også forskere. Og da de veldig glad i å bruke tall, og dere kjenner selvfølgelig litt til tallmessige sannsynligheter. Men så det den der balansen da. Når vi snakker om våre sjanser, og matematikere snakker om sine sjanser, mener de da det samme? Nå skal jeg gjøre et eksperiment. Eller dere skal være med på et eksperiment. Utrolig enkelt. Vi gjør veldig enkle eksperimenter noen ganger. Dere merket nesten ikke. Dere skal bare simpelthen ta stilling til et par utsagn om de virker rimelige eller ikke slik dere bruker språket. Spørsmålet hva naturlig å si? Så ser dere her et bilde av noen løpere, og forestill dere at dette her et løp, 5000 løp, meterløp med 12 deltakere. To runder før mål har det skilt seg ut en gruppe på 5 løpere som ligger samlet langt foran de andre, og gruppen består av André, Erik, Magnus, Herman og Kai, som alle har satt personlige rekorder i år. Ja, det bare bildet av 4 av dem, men det fordi Kai ligger veldig langt inn mot listen der, så han ble ikke med på bildet. Tenk dere nå at det to tilskuere som kommenterer dette løpet og disse 5 løperne. Og den ene sier, alle disse løperne sannsynlige vinnere. Og så sier den andre, alle disse løperne usannsynlige vinnere. Hvilket av de to utsagnene høres mest rimelig ut? Den som stemmer for A rekker, han er verre. Mange syntes det, ja. De som synes at B høres rimelig ut, rekker han av å være. Og noen gjør jammen det også. Og det tydeligvis statistikerne av dere. Hvorfor den første utsagnet høres rimelig ut for mange, for meg også? Men samtidig så vil en statistiker si at nei, det det andre utsagnet som det riktigste på en eller annen måte. Fordi, ja, hvis jeg spurte dere om å komme med et tall da, hvor sannsynlighet det? Sannsynlig det på en skala fra 0 til 100 for at for eksempel Erik vinner, så vil veldig mange innse at jeg har 5 løpere, og da det vel bare 20% sannsynlig for Erik. Sånn at det liksom sånne 20% sannsynligheter, så kaller vi den plutselig for sannsynlige. 20% sannsynlig, eller 20% snarere litt sånn usannsynlig? Håper dere aner her at en viss sånn kollisjon mellom hvordan vi tenker når vi tenker fort, som Kjetil var inne på, eller når vi tenker oss etter. Og det gjelder ikke bare her. Jeg kan jo fortelle dere hvordan jeg begynte min første studie, det lenge siden, 30 år siden, i dette temaet her. Da hadde vi laget en liten sånn kriminalfortelling i miniatyr, og jeg vet ikke hvorfor, av en eller annen grunn, temaet ble mord på lærerværelse. Vi forestilte oss at her var det en person som var en lærer som ble funnet død på lærerværelse, og så spurte vi folk da, vi sa det bare 4 mennesker som har vært innom skolen etter arbeidstid, og det en vaskehjelp. Hvor sannsynlig det at hun ville være morderen, angi i prosent, og da kom det et veldig lavt tall på vaskehjelpen, og det hadde man vel grunn til. Og så var det rektor da, som hadde sittet der, og han jo litt skummelere type, man vet ikke hvordan han tenker alltid, så han fikk en litt høyere sannsynlighet, sånn 45% sjanse for å være morder. Og så gymlæreren var den tredje, han jo sterk. Han kunne gjøre det av den grunn. Og til slutt en elev som kom for å levere noe, han hadde sikkert et motiv, men de trodde ikke så veldig mye på han. Så kom det da en del tall, sånn som dere ser i den kolonnen til venstre, hvor det ble 15 og 40 og 45 til 35, og de høres nok så uskyldige til alt sammen. Det bare at når man legger det sammen, så kommer man opp i 135. Og ikke det litt mye for en prosent å være?
Det som sikkert, det jo at det var en av dem, så det liksom 100, og så burde man kanskje ha delt ut de der prosentene på 100, og da blir tallene mindre. Det føles litt unfair, for det var ikke sånn folk hadde tenkt, sa de. Men ok, la oss se hva som skjer hvis vi øker på antallet mistenkte, og det ser dere til høyre her. En annen gruppe som da fikk vite at nei, da, det var 5 stykker som hadde vært innom skolen, og den femte var en vaktmester, og de vet man aldri hvor det og de har mange instrumenter til sin rådighet og sånt, så han var kanskje litt skummel. Og som dere ser her til høyre, så fikk han 45% sannsynlighet. Men sannsynligheten skiftet ikke så veldig mye på det andre. Så summen ble jo bare større og større. Og sånn er det når man spør folk. Hvis noen av dere så siffer forrige sesong, så ville jeg si at der var det også noen eksperter på musikk, populær musikk, som skulle tippe utfallet. Hvem var det som vant Melodi Grand Prix? Hvem var det som ville vinne Melodi Grand Prix? Og etter å ha sittet og hørt gjennom alle disse 30 låtene, eller hvor mange det var, så oppgav de sånne ting. En sa, jeg tror Tyskland 70%, jeg tror England 40%. Da hadde han allerede passert 100, og sånn fortsatte de, og det ble 1000% ut av det, og de syntes det var litt rart når matematikeren sto og la sammen alle de tallene, for det var ikke sånn de brukte. Sannsynligheter, sa de. Og det ikke det, og det ikke bare disse studentene her, men nå har vi valget igjen, dessverre har jeg ikke noen fersk valgprognose, men dette valgprognosen for 2009. Da ble folk her på universitetet spurt, hva sannsynligheten for de forskjellige, mest sannsynlige, regjeringskonstellasjonene. Og så laget Aftenposten grafikk en fin oppstilling av dette her, og man kan jo lese seg noe ut av disse oppstillingene. For eksempel rødgrønn, det var det det ble, ikke sant? Det fikk man oppgitt til å være en slags middelsannsynlighet, sa ekspertene her, og det tolket de som ca. 50%, som dere ser av den pilen som går rett opp. Men ikke desto mindre, så var det noe som var mye mer sannsynlig, nemlig den der rene Arbeiderparti-regjeringen, som det ikke ble noe av, til høyre, som ble sagt å være svært sannsynlig. Og da hadde man altså massevis av sannsynlighet igjen, selv om man hadde brukt opp halvparten av de. Og så ser dere at de usannsynlige, de har jo også, det neder seg, de har jo også fått litt grann verdi da. Så dette her er tydeligvis naturlig for oss å tenke på den måten. Det blir matematisk feil, og spørsmålet er jo om det også kan ha litt kjedelige konsekvenser. Så spørsmålet er, kan man ikke regne her i verden? Kan ikke dere eller folk som... Jo da, hvis vi gir folk tall, så regner de bra nok, også studenter. Så her kommer et liten oppgave igjen. På en arbeidsplass loddes ut en flaske vin hver fredag, og selges i alt 50 lodd. Så tenk dere at en fredag så er det 48 kolleger som kjøper et lodd hver, og det er 2 lodd igjen til deg. Hva er sannsynligheten for å vinne hvis du kjøper begge? De fleste klarer å regne ut på en eller annen måte. De sier at da er 2 sjanser ut av 50, det vil si en 4 ut av 100, 4% sjanse. Det er jo greit, sant? Så er det en annen fredag hvor din kollega Steve har kjøpt 48 lodd. Ingen skjønner hvorfor. Men han vil ha tydeligvis den flaska, så hadde han vel ikke råd til å kjøpe alle loddene da. Men igjen, det er 2 lodd igjen til deg. Hva er sannsynligheten for å vinne hvis du kjøper begge? Ja, folk kan regne på det også. De kommer frem til akkurat samme tall som ovenfor. Det er 2 ut av 50, det er 4% sjanse. Men hvis vi spør litt annerledes, hvilke av disse 2 lotteriene foretrekker du? Hvilken fredag vil du helst være med på? Ja, så er i alle fall mine intuisjoner helt tydelige. Jeg synes jeg har en fair sjanse den første fredagen. Den andre fredagen så tror jeg bare vil gå hjem før trekningen. Det er så opplagt at Steve vil vinne. Så igjen, vi kan tenke matematisk, men føler vi matematisk? Nei, vi føler noe annet. Det er noe annet som kanskje er umiddelbart viktigere for oss, og det er å ha minst like bra sjanse som andre. Og ikke ha en sånn en Steve der som tar vinflaska med seg. Men så er det jo mange situasjoner hvor vi ikke får tall. Vi kan ikke komme sånn og si at her skulle du ha regnet slik og sånn.
Og vi vurderer jo sjanser der også. Hva er sjansen for at en person som har noen symptomer på svininfluensa, gammelt eksempel, faktisk har svininfluensa og så videre? Hva er sannsynligheten for at personen snakker sant? Jeg har ikke noe tall på det, men jeg kan bruke metoder. Og den enkleste av alle metodene, det er kanskje bare rett og slett å spørre seg selv om, er dette liksom typisk svininfluensa, eller er det ikke så typisk? Er dette en person som virker troverdig, som ligner på en som snakker sant? Eller er det noe avvik der? Veldig rimelig i og for seg, men dere kan tenke dere at den metoden fungerer veldig bra hvis svininfluensa går, men ikke i en sesong hvor svininfluensa ikke går. Da burde vi kanskje ikke sagt at det er sannsynlig du har svininfluensa selv om du har feber og vondt i halsen og verkende kropp. Jeg tror ikke det i år. Hvis vi bare går ut fra hvor typisk noe er. Andre situasjoner så vurderer vi sannsynlighet ut fra hvor lett det er å se det for seg. Hvis noen beskriver det veldig levende, så synes vi det er sannsynlig. Eller i det hele tatt, hvis vi begynner å tenke på noe, det er en skummel ting å begynne å tenke på noe. Jo mer vi begynner å tenke på noe, jo sannsynligere blir det. Enten det nå er noe vi ønsker skal skje, eller noe vi er redd for skal skje. Så hvis det er ting som dere ikke liker å tenke for mye på, så heller ikke tenk på dem, for da blir det ikke så sannsynlig for dere. Det viser seg jo at når man spør folk om hva er risikoen for det og hva er risikoen for det, så opererer folk med for store risiko, for hver gang de får for seg en mulig risiko, terrorisme, flystyrt, hva som helst, så begynner man å utmale det, og da vokser det. Så har jeg vært litt opptatt av en tredje variant her. Det å gå ut fra hvor nære på noe er. Det merkelige er jo at folk synes det er helt greit å uttale seg om sannsynligheten for noe som ikke har skjedd, men var sannsynlig likevel. Hvordan kommer de frem til det? Vi gjorde en studie da, hvor vi simpelthen spurte folk, studenter i Tromsø og Harstad, har du noen gang vært i livsfare? Og vi hadde jo ikke aning om de hadde vært det eller ikke vært det, eller hva de mente med livsfare eller ikke, så det var jo bare et uskyldig spørsmål, hadde han sagt. De skulle si ja eller nei. Det viste seg at 2/3 omtrent svarte ja på det. Men visste vi fortsatt ikke hva de mente med livsfaren sin. Så vi sa at hvis du sier ja, beskriv situasjonen kort, så skrev de noen stikkord, så vi skjønte at de faktisk hadde tenkt på noe. Og så kom det som for oss var et spennende spørsmål. Hvor stor mener du sannsynligheten var for at du hadde mistet livet ved den anledningen? På en skala fra 0 og helt opp til 100%. Da kunne man jo tenke seg at vel, ålreit, folk som har vært i en farlig situasjon hvor det var en liten sånn promille-sjanse, de syntes kanskje de var i livsfare, men de svarte ikke sånne små promiller. De begynte stort sett på 30-40%, og så gikk de oppover. Det var vanlig å si 50-60-70-80-90% sjanse for å bli drept, 95-98-99-99, en sa 100%. Og akkurat den personen, den kunne man jo si, du tar feil. De andre var det litt vanskeligere å liksom si at de tror du overdriver, for det var jo ganske skumle situasjoner de hadde beskrevet. Men likevel, liksom, totalt sett så var det noe gærent der, for hvis det er slik at et flertall av ungdom på 30, nei på 20, unnskyld, jeg har blitt gammel nå, ungdom på 20 har vært i situasjoner hvor det er gjennomsnittlig 2/3 sjanse for å bli drept, så bør det være nok så mange mennesker som rett og slett faller fra i løpet av ungdommen, og det er det jo ikke, heldigvis. Jeg fikk en kommentar på det fra en konsulent på tidsskriftet som sa at det er et skjevt sampel, du har bare spurt, skjevt utvalg, du har bare spurt de overlevende. Ja, ok. Jeg tar den kritikken, men de fleste er jo overlevende. Men vi stilte et spørsmål til. Vi spurte hvor nære var det på at det kunne gått galt. Og da fikk vi det samme svaret om igjen. Det viste seg jo at når de beskrev disse situasjonene, så beskrev de sånne situasjoner. Stoppet på kanten av stupet. Bilene passerte hverandre med liten klaring. Hvis hjelpen hadde kommet en halvtime senere,
så vil det vært for sent, og så videre. De beskrev sånne nærhetsopplevelser. Sånn at det også de tingene vi bruker tydeligvis i praksis på å vurdere hvor stor sjanse noe er. Fornuftig nok, men det blir lett til at vi overdriver. Ja, hva er noe konsekvensene av disse tingene som jeg har nevnt for dere nå? Vel, det er mange konsekvenser. Det fører blant annet til at vi går omkring og er alt for optimistiske i en god del situasjoner, fordi vi er i stand til å forestille oss dem. Og vi ser ikke hvor mange... Tenk dere en sånn ting som det å starte på et studium, eller inngå i et ekteskap, eller sånne viktige ting. Vi vet jo at i disse tilfellene så går det bra i halvparten av tilfellene, men det er faktisk halvparten av tilfellene det ikke går bra i også. Så spørs om ikke vi er litt mer optimister, eller kanskje det er bra at vi er mer optimister. Noen ganger blir vi litt vel optimister, og noen ganger går det også i retning av at vi blir overpessimistisk, hvis vi tenker mye på hvor galt ting kan gå. Særlig hendelser som er litt spesielle, og som fanger oppmerksomheten, de vil vi kunne komme til å overdrive. Innenfor prosjektering og planlegging så er det noe som da har blitt kalt for planleggingsfeilen, som simpelthen handler om at man tror at tingene skal gå etter planen, og ikke ta veldig mye lengre tid, men det gjør det jo alltid. Det skjer de fleste byggeprosjekter, og dessverre også akademiske prosjekter. Et tiltak som for eksempel Oxford English Dictionary, den begynte de på for veldig, veldig mange år siden, og de anslo den gangen at det skulle ta 10 år å skrive dette store verket, så tok det 70. Så det også liksom gikk litt galt. Og generelt så ser vi jo at når vi spør folk hvor sikker er du på, for eksempel å svare til flere valgspørsmål eller noe sånt, hvor sikker er du på at du har rett på dette svaret, dette svaret, dette svaret, så opererer jo folk med sånn 80-90-100% sikkerhet. Teller vi gjennom hva de gjør, så ser vi at treffsikkerheten er som regel langt lavere, og det for å virkelig få en forståelse av hva treffsikkerheten er, så må vi holde rede på ikke bare hva vi tror, men også hvordan det gikk, og telle det opp. Og etterpåklokskap, kjent fenomen, vi tror etterpå at vi kunne ha sagt tingene på forhånd. At vi kunne vurdert sjansene riktigere enn vi kan. Skal vi se? Ok, bare for å avslutte. Er dette her noe som vi bare gjør for moros skyld? Og svaret er ja. Men det kan brukes likevel. Og det er noe av poenget med grunnforskning. Det er moro, men det kan allikevel brukes av noen. Sånn som dette her med å vurdere sannsynligheter og uttrykke sannsynligheter i ord og tall. Det er viktig for i medisin, for leger som kommuniserer med pasienter, hva de sier, hva de oppfatter og hva folk vurderer. Det er viktig i rettspleien. Tenk på det at anklagede skal være over hinsides rimelig tvil. Hva er nå det for noe? Faktisk i etterretningstjenesten så ser jeg det veldig stor interesse for det vi driver med, fordi de må også uttrykke sannsynligheter for et terroristangrep eller sannsynlighet for at en makt har dårlige hensikter. Klimaforskere uttrykker seg i sannsynligheter for forskjellige utfall. Økonomer uttrykker det. Samfunnsvitere, historikere, planleggere, ledere, rådgivere. Kort sagt, vi bruker det alle sammen, og vi har godt av, mener jeg, å vite hva ord betyr, hva tall betyr, og hva forholdet mellom de betyr.